morgen, og velkommen til Litteraturhuset og vårt Arctic Frontiers-seminar om havet, som vi gjør i samarbeid med en av våre partnere, Universitetet i Oslo. Norge er hav. Har alltid vært det, og kommer alltid til å være det. Hele 80% av Norge er hav. Men en ting kan vi være enige om, og det at havet er blitt mer hot i dobbel forstand. Da vi før tok for gitt at havet skulle gi oss, tar vi ikke lenger som en selvfølge. Vi vet at vi må jobbe for at havet skal fortsette å gi. Vi har opparbeidet oss kunnskap over tid, og det har gått bra til nå. Men hvor står vi nå? Har vi kontroll på høstingen vår fra havet, vår ferdsel på havet, og er vår avhengighet av havets energi bærekraftig fremover? Er det plass til alle våre visjoner til havs? Vi er en verden i endring. Der vi i mange år har ridd på en bølge av internasjonalt samarbeid, ser vi stadig sterkere trekk av proteksjonisme. Norge har hatt en åpen tilnærming til verden. Vi har invitert til samarbeid. Vi har investert i samarbeid. Vi har delt vår kunnskap om havet, og vi har bidratt til å legge lister høyere. Men hva er vår kunnskap verdt fremover? Norge skal være vertskap for Our Ocean-konferansen høsten 2019. Erna Solberg har etablert et høgnivåpanel for havforvaltning og blå økonomi. Men hvem er vi til å ta denne globale posisjonen som driver for god havforvaltning? Hva gjør at vi mener at vi kan hav? Det er krefter der ute og her hjemme som vil ha mer vern enn vekst. En kunnskapsbasert forvaltning er grunnlaget for bruk av havet og ikke misbruk. Hvordan sikrer vi at kunnskapen blir tatt i bruk og blir tatt i bruk på en god måte? I dag spør vi om vi har en forvaltning av havet som er i forkant av næringslivets endringstakt, potensielle interessekonflikter, klimaendringene, bærekraftsmålene. Om vi har en havforvaltning som forstår de internasjonale endringene. Hvordan sikrer vi høyest mulig verdiskaping samtidig som vi sikrer en god sameksistens langs kysten? Vil det være nødvendig med noen tøffe prioriteringer? Arctic Frontiers er veldig glad for at så mange kompetente deltakere er her i dag, både på scenen og blant publikum. Og mange sier at vi kanskje har hatt nok konferanser og debatter om havet i det siste. Vi sier at vi har hatt langt fra nok, og det vil komme flere. For havet er og blir viktig for oss. Og en åpen, kunnskapsbasert og kritisk debatt, det er det som driver oss fremover. Og med det så vil jeg takke Universitetet i Oslo for samarbeidet og gi ordet over til rektor Svein Stølen. Takk. Kjære alle sammen, fantastisk hyggelig å være her. Vi skal inn og diskutere store spørsmål her i dag, men først så vil jeg gjerne bare fortelle dere hva som skjer her i dag, for jeg har hatt en tidlig frokost hjemme på Røa, da leste jeg The Economist, de oppsummerer The World in Brief, som sådan, Brexit delayed, black hole captured. Det i den settingen vi skal gå litt mer i dybden enn det de gjorde i disse overskriftene på Economist i dag. Vi skal snakke om bærekraftig forvaltning og bruk av verdens hav, og det jo solklart avgjørende for fremtiden. Havet både nasjonalt og internasjonalt. Det springer ut av våre egne kystområder, men brer seg jo til hele verden, selvsagt. Forvaltningen om havet handler om alt havet rommer. Om internasjonal politikk, om lov og rett, om økonomi, og ikke minst om kultur. Og det gjør jo at dette en glede å være her i dag. Universitetet i Oslo har en lang tradisjon med breddeforskning på hav, i hav. Og det nyttig når vi nå skal løse store fellesutfordringer, bærekraftsutfordringer. En periode hvor du også skal se utnyttelse og vern i sammenheng. Verdi, vekst og vern. Så det en stor glede å være her i dag, invitere til seminar om havforvaltning. Jeg vil starte med litt av den norske historien, som også en UiO-historie. Jeg vil ta dere med tilbake til 1893, da var det Fram-ekspedisjonen
som var ledet av Universitetet i Oslos professor Fridtjof Nansen, en stor vitenskapsmann, oceanograf, marinbiolog, men også grunnleggeren av neurovitenskapen, som jo et av glansområdene i Norge i dag. Og vi befinner oss også i Polhavet 21. desember. Da slapp det ut en loddeline. Den sank og sank og sank og sank. Etter 2100 meter så måtte de gi opp. Da hadde de brukt alt de hadde av tauverk og wires og så videre for å se hvor dypt de klarte å nå. Men de klarte å nå. De måtte rett og slett at det var ikke mulig. De hadde tenkt at denne bunnen var kanskje 150 meter unna overflaten. Det var den ikke. Den var faktisk så langt nede som 3400 meter. Nansen fikk jo en aha-opplevelse gjennom dette. Han innså at det enorme Polhavet på en måte ble en tankevekker. Han skjønte hvor lite kunnskap vi hadde om havet. Til tross for at, som sagt, det meste av planeten vår er dekket av hav. Han forsto at den som vil forstå jorda, må også forstå havet. Han forsto at havet ikke bare er viktig for mat og for transport, men for planetens temperaturregulering. Gjennom systematiske observasjoner så studerte Nansen varmeopptak i snø og is. Dette var altså nesten 100 år før klimadebatten for alvor på nytt vendte vårt blikk mot nordområdene. Selv Hoben, skrev han, oppgitt i dagboka en høstkveld i 1900. De som ikke kunne skjønne nytten av denne type forskning, ville kanskje en dag forstå at kunnskapen om temperaturene, strømforholdene, saltgehalten og havbunnene ville bli viktig. Det var vanskelig å se inn i framtiden, sa Nansen korrekt, men kanskje ville vi på et eller annet tidspunkt i fremtiden setter pris på at vi kjenner årsakene til vekslingene i jordens klimater. Og det har han jo rett i. Vi trenger ikke å se lenger enn til utsiden av Stortinget på en fredag av og til. Men også, som Nansen tydelig så handlet havforvaltning ikke bare om oceanografi og marinbiologi. Da Nansen og Helland Hansen utgav boken «The Norwegian Sea» i 1909, så var det et veldig sterkt bidrag til at begrepet Norskehavet ble internasjonalisert, så å si. Hans forskning var betydningsfull for en ung nasjon, og Nansen inspirerte på mange måter nasjonen til å se bort fra Sverige og ut mot havet og opp mot nordområdene. Vår kunnskap om havet, om sammenhenger og forvaltningen har vært viktig for oss, ikke minst for at vi sikret oss eiendomsretten og forvaltningsretten for disse verdifulle havområdene. Havområdet er altså 6-7 ganger større enn fastlandet vårt. I dag jobber mer enn 200 000 nordmenn innenfor olje, sjømat, maritim næring, og bidrar til at det skapes verdi for 500 milliarder i året. For Norge og nordmenn så har havet selvsagt alltid spilt en avgjørende rolle. Havet har på mange måter formet utenrikspolitikken vår. Den har påvirket økonomien vår sterkt, kan man si. Kultur, identitet, er sterkt knyttet til havet. Nettopp fordi havforvaltning påvirker så mange deler av vårt samfunnsliv, så er det også viktig at vi har kompetanse på havområden innenfor mange disipliner. Realfagene, soleklart, men også samfunnsvitenskapene, jus og humaniora. Særlig fordi nordområdenes globale og strategiske betydning øker stadig. Teknologiske, miljømessige, forvaltningsmessige, geopolitiske utfordringer står i kø. Akselererende klimaendringer åpner jo også for økonomisk utbytte av de endringene som skjer på klima. Aktivitet i sårbare områder, vi snakker om skipsfart, turisme, olje og gass, mineraler. Samspillet da mellom mennesker, kultur og natur i det høye nord, det blir ekstremt viktig. Det påvirkes av klima, det påvirkes av denne konkurransen om ressursene. Dermed så blir jo begrepet bærekraft ekstremt konkret når du ser verden gjennom nordområdene, bruker det som en linse. Det bor 4 millioner mennesker i Arktis, 40 ulike urfolksgrupper. Når permafrosten triner, når jorda eroderer, så påvirker jo det selvsagt bosetningen, den økologiske balansen og det matfatet som de fødes fra. Universitetet i Oslo har en bred faggrens, spesielt gode forutsetninger for å gå inn i komplekse, tverrfaglige problemstillinger. Vi har kompetanse på klimaendringer, vi har det
også på hvordan klimaendringer påvirker ressurssituasjon, politikk, sikkerhet og juridiske spørsmål. Nansen og storheter som Georg Sage la et avgjørende grundlag for forskningen, som andre har bygget på. Georg Sage var også professor ved Universitetet i Oslo i 40 år. Torskens genom, hvis vi går til nyere tider, ble for få år siden sekvensisert ved Biologisk institutt i gruppa til Nils Christian Stenseth. Han får dere høre mer fra litt senere i dag. Norsk institutt for sjørett er en annen liten perle ved Universitetet i Oslo, innenfor sjø- og petroleumsrett spesielt. Ola Mestad er instituttleder og står også på dagens program. Vi har fremragende folkerettseksperter innenfor havrettsspørsmål. Geir Ulfstein kan nevnes. Og kanskje er det interessant også i dag, når vi har sjømatnæringen sterkt representert, å si at Nordisk institutt for sjørett nå har etablert et eget forum for havbruk. Ved å forstå hva som skjer, og forse hvorfor det skjer, så blir vi bedre rustet for å se mot fremtiden. Det er her forskning og akademia spiller en stor rolle. UiO er 100% committed til å bidra godt i den videre utviklingen. Det handler om et stort samspill mellom mange ulike aktører i Norge og internasjonalt. Dette handler om mer enn akademia, det handler om samspill på tvers av sektorer, selvsagt. Så jeg gleder meg til dagens seminar. Jeg gleder meg til å høre hva dere tenker er de store utfordringene for oss når det gjelder havforvaltning i tiden som kommer. Og det er en glede å gi ordet til dagens moderator, Liv Monica Stubholt. Tusen takk. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til seminar i regi av Arctic Frontier og Universitetet i Oslo. Vi har i dag et veldig sterkt panel, og jeg gleder meg til å introdusere dem til dere. Og jeg skal ikke sette tematikken noe mer enn å minne om følgende. Vi er særlig opptatt i dag å forstå vurderingen av kunnskapsgrunnlaget for å ha en god havforvaltning, for å ha en god ivaretagelse av nasjonens strategiske interesser knyttet til havet. Og det gjør jo at når man hører statsministeren snakke i St. Petersburg for to dager siden i hennes presentasjon av statens og regjeringens havstrategi, så kommer man stadig innom hav, nordområdet, Arktis og kunnskapsforvaltning som basis for bærekraft. Og det akkurat i det spenningsfeltet og overlappet håper jeg at vi skal få sagt litt i dag. Men jeg vil som en innledning også si det at det er et utenriks- og sikkerhetspolitisk perspektiv som vi ikke skal dvele ved i dag, men som danner bakgrunnsteppet. Det er ikke mulig å begynne å snakke om havet uten å ha gjort et nikk til tidligere havrettsminister Jens Evensen, som enhver konfirmasjon må utbringe en skål for, etter min mening. For det var han som gjorde Norge større. Og det som er interessant, det var at hvis vi kastet blikket tilbake til 50-tallet, da han som ung jurist satt og prosederte, supporterte det norske advokatteamet for å vinne frem mot britene, når det gjaldt hvilke rettigheter de skulle ha for norske farvann, så var det kampen mellom 3 og 4 nautiske mil som sto i kjernen. Og hvorfor var utgangspunktet for britene 3 nautiske mil? Jo, det var at det var så langt en kanonkule gikk med en litt kraftig kanon, men ikke lenger. Og det viste jo at dette med havet handlet om utenriks- og sikkerhetspolitikk. Men Jens Evensen og teamet, de klarte å løse opp i dette og flytte territorialfarvann og derved havforvaltningen over i sivil sektor ved å begynne med 4 nautiske mil og etter hvert rykke utover til 200 nautiske mil. Og utover det, hvis vi bare har litt kontinentalsokkel å basere oss på. Så dette utenriks- og sikkerhetspolitiske perspektivet har ligget der, men det er viktig at for denne diskusjonen så er det et bakteppe, men det forteller oss hvorfor er dette viktig. Så det er jo helt naturlig at vi starter da med regjeringens representant, gode statssekretær Daniel Bjarmann Simonsen. Vær så god.
talerstolen der. La meg bare kort introdusere deg. Du er jo statssekretær i Nærings- og fiskeridepartementet for næringsministeren, og du har ansvar for å lede koordineringen av regjeringens havstrategi. Det er nok en heltidsjobb i seg selv, for det er mange initiativ, og det er mange som har en aksje i regjeringens havstrategi. Han er en mann med et engasjement, ikke bare for hav og nord. Jeg har blitt fortalt at du holdt et meget godt og engasjert innlegg på Høyres årsmøte, som jeg tror het trua, kjærligheten, havet og fisken. Man kunne nesten lagt til livet. Vær så god, Daniel. Hvis man skal skål for Jens Evensen i enhver konfirmasjon, så må man definitivt gjøre det i enhver konferanse om havet. Så da tar jeg og reiser opp Bibelen og utbringer en skål for havets far, Jens den fullmektige. God morgen! Ja. Det høflige svaret, så jeg sier god morgen! God morgen! Jeg oppfatter jo at det fortsatt da åpenbart er morgen, så jeg tenkte vi skulle ha en liten sånn oppvekningsøvelse, sånn at vi kjenner at blodet bruser. Og dette er jo et seminar, og da er det jo ofte sånn at folk må gjøre kleine ting, så reis dere opp. Konferansefolk, de gjør absolutt alt de får beskjed om. Nå skal jeg da si, hva skal vi leve av? Så der. Ok, dere tok det, vi prøver. Hva skal vi leve av? Hva skal vi leve av? Hva skal vi leve av? Hva skal vi stemme på? Jeg så Bård Vegar var klart å si Høyre. Men ja, vi skal altså leve av havet. Før jeg havna i Oslo, så drev jeg med ærlig arbeid. Det var da en spøk om at politikere ikke er ærlige, så det er lov å le høflig av det. Men da jobbet jeg så med at vi skulle leve av smarte byer. Inngangen var en unik mulighet vi hadde fått til å utvikle produkter, tjenester og løsninger for å nå klima- og bærekraftsmålene. Vi tenkte at å redde verden er en god forretningsidé for byen jeg kommer fra, Bodø. For landsdelen, for Norge. Fra Bodø, Nord-Norge, Norge til verden, ganske enkelt. Akkurat som vi gjør fra havet. Akkurat som vi har gjort i over 1000 år. Vi tok utgangspunkt i noen harde fakta om byene. Byene står for 70% av alle klimagassutslipp. 70% av avfallet produseres i byene. 60% av energiforbruket skjer i byene. I sum så konsumerer byene 70% av ressursene og skaper vel 70% av verdien. Samtidig så bor halvparten av oss i byene økende til 2/3 frem mot 2050. Men byene opptar kun 0,5% av verdens areal. Så byene er jo grunnleggende smart infrastruktur. Men det er også både problemet og løsninger på klimakrisen. Grunnleggende smart infrastruktur, dersom den er planlagt og regulert rett. Så plan og regulering var stikkordet, akkurat som for havet. Akkurat som for havet. En ramme som skaper rom for miljømessig, sosial og økonomisk bærekraft. Den bærekraftsmålsanalysen vi gjorde sammen med noen eksperter fra FN, konkluderte raskt med at det var ingen disiplin i verden som kunne løse flere av bærekraftsmålene enn byutvikling. Vi kan langt på vei konkludere med det samme fra havet. Vi begynte å utvikle forsknings- og innovasjonsprosjekter for å skape nullutslippsbygg, nullutslippsbyområder, nullutslippstransportsystemer, sirkulær økonomisk ressursutnyttelse, sammen med partnere fra hele verden. Dette skjer i Bodø i dag. Så nå har dere fått et bevis på at det finnes intelligent liv utenfor Oslo-bobla. Reis ut og oppdag det, den verden der ute. Helt sant. Men når jeg havnet i Oslo, så fikk jeg altså ansvaret for blant annet å lede koordineringen av havpolitikken. Jeg tror det er derfor jeg er nå. Og jeg tenkte, hva faen vet jeg om hav? Det er helt ærlig. Nå er jeg ærlig. En ærlig politiker. Hva er havpolitikk? Tenkte jeg.
Jeg vokste opp ved havet, på havet, høstet fra det, frøset i det. Vi bad jo i Nord-Norge, uansett hvordan sommeren ser ut. Padla og seila på det, som de fleste av oss. Hørte gamlinger snakke om å søkke problemer med fjords. Samtidig så har jeg vært med på å rydde strender, som vi gjør hvert eneste år. Havholdningene og havforvaltningen har endret og utviklet seg. Derfor har jeg med de bildene her. For de understreker at vi er i bevegelse. Spørsmålet er om vi er rask nok i bevegelse. Jeg har vært opptatt av fiskerier, sjømat, olje, vindkraft, rene hav, men aldri hatt noen sånn helhetlig tilnærming til hva er havpolitikk, hvordan henger havene sammen. Og i likhet med de fleste familier har jeg ikke suttet rundt middagsbordet og lest opp fra regjeringens havstrategi, hvilket jo selvfølgelig de aller fleste gjør. Et tenkt scenario. Nå, mor, hva tenker de om Norge som ledende havnasjon? Vårt arbeid for rene og rike hav, arbeidsplasser og verdiskapning, verdensledende havforvaltning, og ikke minst satsingen på forskning og teknologi, må vite hvordan disse satsningsområdene i skjønn harmoni understøtter hverandre og utgjør en blå tråd i politikken som i sum gjør den genial, for å ikke si fremragende. Og da klarte jeg å oppsummere hele regjeringens fremragende politikk på hav i en liten sketsj. Så det var et snev av alvor der. Men verden er altså ikke sånn. Folk sitter ikke og leser havstrategier. Men det som slo meg da jeg begynte å jobbe med dette, er at parallellen til byutviklingen var så slående. De iboende gjensidige avhengighetene og krav til balanse mellom bærekraftsmålene. Hvordan mål om liv på land påvirker liv i havet og motsatt. Hvordan ren energi, utryddelse av sult med mat skapt til havs, til liv på land henger sammen. Hvordan det krevende spørsmålet om mer kobber til elektrifisering for å kutte klimagassutslipp utfordrer ren og rike hav. Sist ut til Kvalsund, som vi har gitt tillatelse til. Hvordan de fleste som mener at de jobber med at målene stadig erkjenner at de understøtter direkte eller indirekte veldig mange flere enn det ene målet de kanskje jobber med. For eksempel utvikling eller ren og rike hav. Og noen av oss blir så ivrige at vi tror at det vi gjør er det viktigste for å nå alle målene. Og det er jo et fantastisk godt utgangspunkt. Ikke minst så slår det meg hvordan vi alltid må kompromisse mellom bærekraftsmålene. Aksepten for at vi aldri får 100% måloppnåelse på dem, i den grad det er målbart. Fordi all menneskelig aktivitet påvirker naturen. Spørsmålet er hva vi aksepterer. Hva naturen tåler. Og svaret finner vi jo i god havforvaltning. Helhetlig forvaltning. Det er vi gode på. Vi er best på hav. Vi er best på havforvaltning. Og vi var inne på det i innledningen. Vi har to menn å takke for havet. Jeg hadde planlagt en morsomhet, så nå får jeg ta den likevel. Og det er Gud den allmektige, og Jens den fullmektige. Og så var spørsmålet, hvilken Jens? Og det er selvfølgelig Jens Evensen. Og selv om Gud nå er mer nærværende i regjeringen, skal jeg holde meg til å si at dere er våken, det er bra. Det er lov å flir, altså. Jeg pleier å be om applaus og latter hvis jeg ikke får det. Så skal jeg sitere Jens fra Havretts- og ressurspolitikk som han ga ut i 77. Litt av konteksten var jo egentlig en utenrikspolitisk diskusjon og strid, men meningsinnholdet her står seg, og det er veldig illustrerende. Norge har fått de rikeste hav- og bunnressurser i Europa under sin administrasjon og utnyttelse. Norge blir stående alene. Som Europas største kyststat får Norge en rekke problemer som det må bære alene. Og problemene må ses ut fra en helt ny synsvinkel og dimensjon som enda ikke har gått fullt opp for oss. Norge står dermed i en spesiell stilling når det skal tas beslutninger. Nytter det ikke å ringe andre land og høre hva de gjør. Norge må bære ansvaret selv. Norge er på mange måter et pionerland i dag, og forvaltningen av nye områder og ressurser bærer i seg muligheter både til konflikter og avspenning. Eksemplene fra havforvaltningen med Russland er jo en avleder fra det. Men poenget var
Vi måtte finne svarene selv. Bli best på hav. På egen hånd. I forvaltningspolitikken. I verdi- og jobbskapingspolitikken. I sikkerhetspolitikken. Så er spørsmålet, hvordan har det gått? Har vi blitt pionerer? Er vi pionerer? Historien om Norge, etter mitt skjønn, er fortelling om havet. Ikke til forkleinelse, er noen fra innlandet her. Fint. Da er det fortelling om havet. Men vi har alltid levd av havet. Utforsket det, dyrket det og høstet fra det. Havet har gitt oss kreative og oppfinnsomme bedrifter, arbeidsplasser og kunnskapsmiljøer. Vi har utnyttet våre fortrinn og bygget videre på den kunnskapen og de erfaringene som fiskere, forskere, sjøfolk og ingeniører har samlet før oss gjennom århundre. Kunnskapen vår til havs må selvfølgelig ikke bli en sovepute, men være et springbrett inn i det grønne skiftet. Og det er den i dag. Verdens første gassdrevne ferge, verdens første batteridrevne ferge, verdens første elektriske røktebåt, for oppdrett er nemlig ikke bygd i Busan eller Singapore, men på verft i Tomrefjord, Omastrand og Gråfjord. Jeg var åpnet hydrogenlaben på Sintef i forrige uke, og der har fiskerstanden satt som mål om å ha driftsatt en hydrogenferge som den første i 2020. Eksporterer vi disse artiklene til verden, da kutter vi utslipp hjemme ved å sette med drift på våre samband, men scale-upen kommer når vi selger det til verden. Grønt skifte i praksis, grønne jobber i praksis, ikke noe hokus pokus. Eksportinntekter, skatteinntekter som finansierer velferden inn i fremtiden. Forskning, regulering, forvaltning og næring i skjønn forening. Vi oppdager ukjente arter, utnyttet arter vi ikke har utnyttet før, utvikler grønn teknologi, utformer digitale løsninger og tar internasjonalt lederskap i kampen mot plast, tyvfiske, klimagasser og for en global havforvaltning. Mulighetene for fremtidig vekst og nye arbeidsplasser er stor for bærekraftige næringer som har verden som marked. En verden som har behov for nye jobber, mat, medisiner, energi. Å redde verden er en god forretningsidé for Norge. Men vi kan ikke bare spørre havet hva det kan gjøre for oss, men også hva vi kan gjøre for havet. Skal vi kunne høste og skape mer, så må vi ta vare på det. Havet er utsatt for forurensning, forsøpling, klimaendringer, tap av biologisk mangfold og overutnyttelse av ressursene. Så historien om fremtidens Norge er også en fortelling om havet. Svaret på spørsmålene på dette seminaret står skrevet i historien vår. Skal vi skape mer fra havet? Må vi ta enda bedre vare på det. Vi må utvikle havforvaltningen for nye og mer komplekse tider. Vi står på skuldrene til en stolt historie. Vi har det definitivt beste utgangspunktet, men det holder ikke bare å være best hjemme. Havet som er klima er grenseløs. Det vi kan, og det nye vi lærer om havforvaltning, må vi dele med verden. Bare sånn kan vi skape mer fra havet og ta enda bedre vare på det. Takk for oppmerksomheten. Mange takk til deg, Daniel, og alltid en glede å møte en fellow member i begeistringsklubben for den tidligere havrettsministeren. Da skal vi gå videre med et kombinert innlegg, og jeg skal introdusere begge på en gang, men jeg tror det er professor Kristian Stenseth som skal begynne, og professor Ola Mestad som følger på. Og dette er jo kunnskapsrike menn, mine damer og herrer. Kristian Stenseth er jo biolog og har flere utmerkelser enn de fleste. Og jeg har lyst til å nevne noen ytterst få, for det blir ikke uttømmende uansett, men han er selvfølgelig da i det norske vitenskapsakademiet, men han er også eneste nålevende norske medlem i det franske vitenskapsakademiet, Akademie des Sciences, og han er også da Albert Einstein-professor i det kinesiske vitenskapsakademiet. Og vær så god, vi har hørt allerede om at du har klart å pirke frem forståelsen av genomet til torsken. Vi gleder oss til å høre deg. Ordet er ditt, Kristian. Takk skal du ha, ærede statssekretær. Venner av havet. Som det er sagt, så ble det, skal vi være
to av oss her. Jeg skal gi en liten smakebit av det jeg jobber med selv, den marine forskningen. Og jeg har en formidlingsstrategi, og det er å være tabloid og presis samtidig. Og det er akkurat det jeg vil være nå. Jeg kommer altså fra det matematisk-naturvitenskapelige fakultet ved Universitetet i Oslo. Det er en grunnleggende holdning i dette landet at forvaltningen og politikken vår skal være kunnskapsbasert. Jeg har bærekraftsmålene her, og nå er vi jo i menigheten, så alle dere vet hva det er for noe. Men veldig ofte så vet de ikke hva det er for noe. De kommer til meg, jeg vandrer i mange rare miljøer, så kommer de til meg og spør, Stenseth, hva er dette her for noe? Jo, dette er FNs bærekraftsmål. Og det vi gjør på universitetet, nysgjerrigstreven forskning som vi driver på universitetet, det er nøkkelen for å løse bærekraftsmålene. Og det er det, den type kunnskap jeg skal nå formidle til dere. Statssekretæren, mine damer og herrer, statssekretæren, han spurte, og dere svarte, hva skal vi leve av i fremtiden? Havet, sa dere. Det er jeg enig i. Men det er kunnskap som vil være nøkkelen til at vi kan leve av havet i fremtiden. Det skjer en global oppvarming. Alle er enige om det. Og dette er arbeid som bygger faktisk på Nansen og Helland Hansen. Vi siterer de der. Det er få som så gamle arbeider som fremdeles blir sitert. Torsken får det verre i de sørlige deler av utbredelsesområdet, men får det bedre nordover. Det blir for varmt her sørpå, mens det blir nærmer seg optimumsforholdene nordpå. Og temperaturen påvirker et helt næringsnett. Og klima påvirker de ulike artene forskjellig. Så når det blir varmere, så er det noen arter som har fordel, men de spiser andre, som gjør at det lodde for eksempel får problemer. Og når det blir kaldere, så har det litt motsatt effekt. Dette er den nysgjerrigstrevende forskning som vi jobber med. Siste eksempel. Vi vet nå at arter beveger seg mer og mer mot polene. For oss vil det være nordover. De beveger seg gjennomsnitt 10 meter per dag. Det er mye det, utbredelsesområdene deres. Og det har konsekvenser. Her er det et kart som viser hvordan arktiske arter, sentrale arter og atlantiske arter, hvordan utbredelsen var i 2004. I 2012 så hadde det forskjøvet seg. I dag tidlig så fikk jeg en artikkel for å være referi på, som viser at nå gyter torsken vår i Hvitesjøen. Så vår norske torsk blir kanskje russisk torsk. Og det har antageligvis noe med noen problemstillinger for min kollega, Ola Mestad. Hvor er de? Jeg må skryte litt av Ola også. Han er jo for Nordisk institutt for sjørett på Universitetet i Oslo. Han kan mye om europarett, petroleumsrett og grunnloven. Du leder jo forskningskomiteen for grunnlovsjubileet, og du har skrevet om statlig styring og kontroll, og han er professor og doktor i kraft av å kunne alt om force majeure-klausuler. Men nå skal vi høre om havet. Flott, tusen takk. Godt folk, dette er, vi har nå hørt litt grann om kunnskapsgrunnlaget. Det som jeg skal snakke om, det er forvaltningssystemet. Hvilke rettslige rammer har vi? Hvordan er det egentlig vi er satt opp for å håndtere det? Og jeg tror det er sånn at hvis den norske torsken drar til Hvitehavet, så er den ikke lenger norsk. Sånn er det, altså. Men bakgrunnen er litt grann dette med, altså dette er jo Evensen, så behøver vi ikke å ta mer om. Men dere ser Havrettskonvensjonen, ikke sant? Det er den som gir kyststatene jurisdiksjon på litt ulike måter utover. Så er det, jeg har rett og slett prøvd å ta på alvor, er vi verdensmester i havforvaltning? Hvilke instrumenter er det vi da bruker?
Og vi har, dette kaller jeg norske havforvaltningslover, det finnes flere lover enn dette, men dette er de sentrale. Det poenget er at vi har separate lover for den enkelte type ressurs. Ikke sant? Er dette et samlet havforvaltningsgrep? Det er det jo ikke, selvfølgelig. Det er en oppsplitting av forvaltningssystemet. Flere av disse er vellykka, og også petroleumsloven er jo i og for seg basert på Evensens undersøkelser, hvis det er det om å gjøre. Men vi har da, dere ser, ikke sant, det er sjøloven, som jo er ekte shipping, skipsfartslov. CO2-lagring ligger under en gammel naturforekomstlov, petroleumslov, akvakulturlov, havressurslov, havenergilov. De er nettopp satt opp sektorvis. Så har vi samtidig noe som heter havforvaltningsplaner. Og de er helhetlig heilskapelige forvaltningsplaner for havområder, ikke sant? Utviklet gjennom omtrent 15 år. Og de har, hva slags rettslig karakter har de egentlig? Hva er dette for et instrument? Dette er en stortingsmelding, ikke sant? Det er en erklæring til Stortinget om hva regjeringens politikk er. Regjeringen vil så, ikke sant, analysere sånn og sånn, kunnskapsgrunnlag, så sier regjeringen vil sånn, og så, og det vil da være instrukser fra regjeringen til forvaltningen, altså hva forvaltningen skal gjøre, men det er samtidig ikke noe særlig rettsvirkning i dette, ikke sant, dette er politikkutforming i egentlig forstand. Det kan likevel danne grunnlag for stortingsvedtak, som det gjør av og til, sånn at Stortinget uttaler da at de vil sånn og sånn, da blir det instrukser fra Stortinget, på helhetlige ting. Så har vi en annen type lov, det er naturmangfoldsloven fra 2009. Den er jo, har en annen karakter, ikke sant? Det er miljølov. Så vi har altså disse sektorlovene, og så har vi den miljøloven. Og så siterer jeg her fra forvaltningsplanen for Norskehavet. Det er gjeldende sektorregelverk som ligger til grunn for regulering av aktivitet i forvaltningsplanområdet. Så det er jeg og regjeringen helt enige om at sånn er det. Er dette en god havforvaltning, ikke sant? Altså klarere enn dette, fordi det, ideen da med den overordnede havplanleggingen, det er at dette blir så satt i verk gjennom de enkelte sektorlovene med sine svære sett av tilknyttet forskrifter, særlig på fiskerifeltet selvfølgelig. Er det da manglende samordning her? Hvem er det som bestemmer, ikke sant? Det er sektorregelverk, det er sektorforvaltningsorgan, det er industriinteresser som kjører mot sine departement, selvfølgelig. Ikke sant? Og det er det klassiske spørsmålet, er departementet som bestemmer over sektoren, eller er det sektorinteressen som bestemmer over departementet? Det skal ikke jeg avgjøre her nå. Men det som skjer, som vi ser nå, er jo at utviklingen, at vi går lenger til havs med, altså petroleumsindustrien er til havs, nå vil havbruk gå til havs, mineralutnytting vil gå til havs, CO2-lagring vil gå til havs, havvind vil gå til havs, i hvert fall på de grunnere områdene. Dette blir press på arealer som nettopp krever en annen type samordning enn når du har et mer sånn vellykket sektorstyring, fordi det har ikke blitt direkte kollisjon. Det har vært litt kollisjon fiske, olje for eksempel. Men det er da mer press, og det er ulike departementer, underliggende etater, og jeg kunne nevnt mange flere, men jeg bare nevner hoveddepartementer. Og da, styringsteknikkene her, ikke sant, er innenfor sektoren, er det ganske gode gjennomtenkte systemer. Du har konsekvensutredninger, hvor du også skal ta hensyn til de nærliggende, altså lovpålagte konsekvensutredninger, som skal ta hensyn til de andre sektorene i tillegg. Du har konsesjonsordninger, du har kvoter for villfisk, hvor vi nettopp, dette vi så med hvordan fiskeartene migrerer, det ligger til under igjen bestemming av kvotene som så fordeles ned. Vi har brukskollisjoner, litt erstatning da. Men hvilke sektororgan avgjør prioriteringene? Det er det rettslige problemet, og det er ikke noen ordentlig løsning på det. Kunnskapsgrunnlaget, det er samordnet i havforvaltningsplanene. Det er ganske imponerende, så vidt jeg kan skjønne, uten at jeg har greie på det egentlig, på det faglige innholdet. Men interesseprioriteringene er stort sett ikke løst i lov. Og det er det sentrale rettslige poenget, men av Stortinget og regjering, bortsett fra på ett punkt, som er et rettslig punkt, og det er nemlig forholdet mellom miljøet på den ene siden og alle næringsinteressene på den andre siden, det er et rettsliggjort felt.
Og der har du også da, som mange har vært borte i diskusjoner om, grunnloven av 112, miljøparagrafen. Hva betyr den egentlig i forhold til alle næringsinteressene? Du har også førevareprinsippet og bærekraftprinsippet, som er uttalt som formål i mange av disse lovene, og som er et sånn underliggende synspunkt. Så der er det rettslige punktet, det er så å si hvor miljøinteressene kan presse det, mens sektorprioriteringene, de er politikk, og antagelig må det være sånn. Er da dette verdens beste system? Jammen ikke godt å si, egentlig. Takk. Mange takk til dere om disse migrerende fiskestanden, så må jeg ta tiden til å dele den gode gamle norsk-islandske fiskerivitsen, som tar utgangspunkt i det som heter NVG-sill, norsk vårgytende sill. Det er et begrep i fiskeriene, men islendingene har alltid sagt det er vår norskgytende sill. Så de har bare byttet om på bokstavene. Jeg ser frem til å introdusere Peter Haugan, vær så god. Han er tilknyttet Universitetet ved Bergen, i Bergen i mange, mange år som instituttleder for Geofysisk institutt. Men han har lenge hatt en flørt gående med Havforskningsinstituttet og hatt bistilling der. Ved årsskiftet så tok du spranget og gikk da over til å være programleder og forskningsfaglig ansvarlig for det internasjonale forskningssamarbeidet på Havforskningsinstituttet. Og jeg har også latt meg fortelle at han skal ha en stor del av æren for at vi i 2021 går inn i FNs tiår for havforskning for bærekraftig utvikling. Vær så god. Ja. Tusen takk for innledningen, og takk til de som har snakket før meg. Det er nesten slik at alt som ble sagt hittil spiller inn på det som jeg hadde tenkt å si. Først kan jeg begynne med min nål her. Det er en bærekraftsnål. Den har bølger i midten. Hvis dere ser riktig nøye, så er det altså havet sentralt her. Det betyr at havet er sentralt for alle disse bærekraftsmålene. Det er symbolikken der. Og jeg hadde også tenkt å begynne med havrett, men ikke med norsk havrett, men med situasjonen internasjonalt. I forrige uke var jeg i New York på forhandlinger om havrett, implementering av havrett for biodiversitet i områder utenfor nasjonal jurisdiksjon. Det pågår en prosess med dette som er ganske komplisert. Og jeg var da som representant for verdens havforskningsmiljø, som leder av et organ som heter Intergovernmental Oceanographic Commission, men det er jo landene som forhandler, og Norge er til stede med rettsavdelingen i UD, og jeg kan bekrefte at liksom tradisjonen fra Jens Evensen, den er holdt i hevd. Norge er god på havrett, Norge spiller en god rolle i de forhandlingene. Og det er kjempeviktig. Det er mitt hovedpoeng her i dag. Det er at vi må se utover de nasjonale grensene, og vi må se hvordan det påvirker hva vi kan gjøre hjemme, og hvordan vi kan operere ute. Ting vi har gjort ute med Norske Havet, Nansen og Helland Hansen, var landnorm, og det var å hevde oss. Da Norge tok Bouvetøya i 1927-28, så het fartøyet Norvegia. Det var ikke tilfeldig. Det var en liten gammel fiskebåt, men den ble omdøpt til Norvegia før man dro dit. Når det snakker om stortingsmeldinger, jeg leste faktisk med veldig stor interesse den som heter Hav i utviklings- og utenrikspolitikken, som kom for 2 år siden. Og den tror jeg er meget viktig. Viktigere enn de fleste stortingsmeldinger. Vi har havstrategier, vi har andre ting. På lang sikt så er det hva vi gjør internasjonalt som kommer til å være helt avgjørende. I FN så er det sånn at vi hadde en havkonferanse i 2020 i New York. FN har oppnevnt en spesialrådgiver for hav, Peter Thompson fra Fiji. Vi har i Norge, som ble nevnt, høynivåpanelet oppnevnt av Erna Solberg. 14 land som er gått sammen der, og jeg er en av de som er med og forsøker å lage det faglige grunnlaget til dette. Kjempeviktig at bærekraftig havøkonomi kommer inn i tillegg til de 9 områdene som Thompson leder på vegne av FN og jobber med. Så var det nevnt Russland og torsk. Altså det er jo fantastisk at vi har hatt gjennom mer enn 60 år et så fantastisk godt faglig samarbeid med Russland på akkurat disse tingene. Og det har fungert like godt under den kalde krigen som det har gjort etterpå, faktisk bedre enn det gjorde i en periode, og det fungerer godt nå hvor vi også har politiske vanskeligheter. Så samspill på faglig nivå er kjempeviktig. Vi har det som heter ICES, Internasjonale Havforskningsrådet, som brukes også i vår region. Det som
er de store spørsmålene internasjonalt nå, det er dette med tilgang til ressurser i internasjonale havområder, biologisk mangfold, ting som kan utnyttes til både medisiner og til andre formål, og hvordan høsting kommer sammen med vern. Hvordan skal vi håndtere dette? Skal vi håndtere det regionalt? Skal vi håndtere det sektorielt, slik som Mester var inne på? Skal vi la verdens IMO som driver med skip håndtere det? Skal vi la de regionale fiskeriforvaltningsorganene håndtere fisken? Og så får vi da en helhetlig havforvaltning som fungerer. Det er det store spørsmålet. Og der må jeg jo si at der er også det sånn at Norge nok er en på den enden av skalaen hvor vi er mest opptatt av utnytting, mens mange andre er opptatt av vern. Og der er det mange interessante konflikter som vi håper vi kan komme inn på litt senere i diskusjonen. Det som jeg tror blir viktigst for næringene i fremtiden og for hva som skal skje i havet, det er faktisk tilgang til data og bruk av data på riktig måte. Akkurat som vi ser at det ligger markedsmakt i å vite forbruksaktivitet, og vi alle blir overvåket, og vi har Amazon og Google og så videre sånn, så er det også nå en kamp om, skal vi ha åpne data for havet, eller skal de bli proprietære? Og det er noe som hvor utgangen er ikke gitt, og hvordan det skal skje i forhold til forskning og som grunnlag for forvaltning, det er kjempeviktig. Hva gjør vi for dette? Hvordan kan vi forbedre relasjonen mellom forskning og politikk? Mester nevnte disse forvaltningsplanene, og det er jo helt riktig at ja, man kan skrive opp et faglig grunnlag, men hvordan skal det håndteres inn mot beslutninger? Det er akkurat et parallell til det som vi diskuterer internasjonalt. Når det gjelder hva vi kan gjøre i tiden fremover, så tror jeg at dette havforskningstiåret som var nevnt kan være veldig viktig. Det er en stor utfordring at selv om 50% av verdens primærproduksjon, som det heter, foregår i havet, så er det bare 2-3% av verdens matforsyning som kommer fra havet. Skal vi klare dette, så må vi hente mer fra havet. Kan vi gjøre det uten å komme i konflikt med miljøhensyn og biodiversitet? Det er de store spørsmålene. Norsk laks er fint, men norsk laks er ikke svaret på dette. Det er andre ting. Det er lavere trofiske nivå. Det er muslinger. Det er sånne ting som vi kan gjøre andre steder og hente på riktig måte. Men det er kjempemasse utfordringer her i å gjøre dette på en god måte. Og så er det til dette med på en måte regional. Hva kan vi forvalte regionalt, og hva må vi ta globalt? Ikke sant? Dette med verneområder. Norge er nå med i Antarktis og utreder et mulig verneområde der. Vi må ha kunnskap før vi kan gå inn og si noe om det bør vernes eller ikke. Men det er jo slik at mange av de prosessene som påvirker havet, de er globale. Havforsuring kommer til å knekke våre dypvannskoraller om en 100 års tid, uansett hva vi gjør av verneområder langs kysten. Oppvarmingen knekker korallene i tropiske områder. De blir bleike og hvite, uansett om du har verneområder rundt dem eller ikke. Slik at det er kjempeviktig å se disse tingene i sammenheng, og å jobbe med det. Internasjonalt har vi noe som heter Marine Spatial Planning, som er egentlig det vi snakker om med disse forvaltningsplanene, som vi forsøker å kjøre opp i flere og flere land og ta i bruk. Men det som er viktig her å ha for seg er jo at Agenda 2030, som på en måte er rammen om det hele, og som jeg er kjempebegeistret for, og som jeg tror vi skal ta som en enestående mulighet til å også lage mer kunnskapsbasert politikk og forvaltning, den gir også mange muligheter for å på en måte overstyre dette. Det er så mange hensyn å ta at vektingen, hvordan man kan gjøre det på grunnlag av fag, ikke blir opplagt. Så å skille mellom på en måte kunnskapsinnhentingen og lage skarpe skiller mellom det og politikken blir vanskeligere og vanskeligere, og vi bør ikke sikte på det, vi bør klare å bringe disse tettere sammen, faktisk. Det forsøker vi å få til i løpet av den perioden før det er for sent at vi klarer å redde havet. Takk. Mange takk til deg. Jeg må dele med publikum at det er sjelden jeg som ordstyrer føler en så sterk følelse av beklagelse hver gang jeg skal bytte, for jeg hører at hver enkelt hadde publikum, og vi har hatt glede av å høre enda lenger. Men vi skal ha panelet etterpå, og det ser jeg frem til. Jeg skal nå introdusere Renate Larsen. Vær så god. Hun er administrerende direktør i Sjømat Norge, og representerer jo en næring som definerer havet som
som grunnlaget for den industrien hun representerer. Renate er utdannet siviløkonom og kommer til stillingen i Sjømat Norge fra stillingen som administrerende direktør i Lerøy Aurora, og du har vært i sjømatindustrien i mange år. Vær så god. Tusen takk. Jeg kan først si at jeg jobber i Norges sjømatråd. Sjømat Norge kommer snart, og det, jeg vet at vi har alt for like navn, sånn at det blir ofte sånn. Men Norges sjømatråd er jeg fra. Det har jo vært referert til flere sånne, både sitater og kloke politikere som vi har hatt som har gjort at havet er og forblir så viktig for Norge. Og da har jeg også lyst til å bare referere til et, sånn, et fint sitat som vi, fant når vi leste fiskerihistorien fra Norges første storting, eller det første året Stortinget var satt i Norge. 1815, da hadde næringskomiteen en innstilling om fiskeri på Stortinget, og en av de sitatene som kom ut derifra var at vi håper, eller at skal vi si, fiskeriene er og vil forhåpentligvis alltid forbli Norges viktigste gullgruve. Og det her var jo politikere som ikke visste at vi skulle finne oljen, eller at vi skulle liksom bli verdensmestre på den nye måten å høste av havet, altså akvakultur eller oppdrett av laks. Men de visste likevel at havet var det viktige, og det er der vi henter ressursene våre. I Norges sjømatråd så jobber vi med og for sjømatnæringen i hele verden. Oppdraget vårt er å øke verdiskapingen i sjømatnæringen gjennom å øke kunnskapen om næringen og produktene vi produserer, og å øke etterspørselen etter det. Og for å bygge, eller bygge etterspørsel og bygge kunnskap, så når vi markedsfører fisk ut i verden, eller Norge som sjømatnasjon, så gjør vi det under tre pilarer. Vi prater om de naturgitte fortrinnene vi har fra Norge. Det kalde, klare farvannet, rent hav. Vi prater om menneskene og kunnskapen som er bygd opp gjennom generasjoner, som gjør at vi kan levere verdens beste produkter til hele verden. Og vi prater om bærekraften. Og bærekraft er en veldig viktig dimensjon i hvordan vi markedsfører Norge der ute. Så selv om vi har mye å gå på, så er vi veldig flinke. Er vi verdensmestre? Ja, jeg skal fortelle litt om hvordan verden i hvert fall ser på Norge. Og så tenker jeg at vi har mye å gå på enda, men vi er i hvert fall ikke så langt fra øverst på pallen. Fordi at også en viktig del av det når vi markedsfører bærekraft, eller prater om bærekraft ute i verden, så prater vi om det norske forvaltningssystemet, hvordan vi forvalter havressursene våre, hvordan næring, myndighetene og forskning jobber i lag for at vi skal utnytte de ressursene vi har på en bærekraftig, både miljømessig, men også for verdiskaping på best mulig måte. Og det er sånn at folk ser ofte til Norge. I fjor sommer så hadde jeg gleden av å kunne få besøk av en av de leder i amerikansk matmyndighet. Han var tilfeldigvis i Norge og hadde lyst til å lære mer om akvakultur. Tok han med ut på et lakseoppdrettsanlegg, og vi fikk se der og illustrert hvordan man jobbet der ute, og hvordan man rapporterte til de norske myndighetene om hvordan kontrollsystemet var. Han var mektig imponert og dro tilbake til USA og tenkte at her må vi få til enda mer samarbeid og handel med Norge. Og det er ikke ofte det at handelen er et problem, men ofte er det at vi må stole på hverandre sine systemer. Og det at han var her og så, gjør at han stoler på systemene våre enda mer. Det er sånne historier som kan være med på å underbygge at de der ute ser på oss som en veldig viktig og sterk nasjon. Men så er vi jo også veldig opptatt av faktabasert. Så i Sjømatrådet så gjennomfører vi det jeg vil kalle for verdens største sjømatundersøkelse hvert år. Vi har over 200 000 respondenter fordelt på opp til over 30 markeder i hele verden. Og i denne undersøkelsen så kartlegger vi forbrukernes holdning til fisk og sjømat, deres kjennskap til norsk sjømat og Norge som sjømatnasjon. Og vi ser også at når vi har gjort denne undersøkelsen over mange år, så ser vi at det har gitt resultater. For det er jo sånn at
Forbrukerne de oppfatter Italia eller pizza. Når de hører pizza, så tenker de Italia. Når de hører hamburger, så tenker man USA. Men når folk skal fortelle hvilken land de forbinder med sjømat, så svarer over 40% Norge og uhjelpen. Og det er en global undersøkelse, det her. Det er kun et annet land som kommer opp i et land til som kommer opp i ledelsen når man skal se hvem er en sjømatnasjon. I denne undersøkelsen så viser også nesten halvparten prefererer norsk sjømat når de skal velge. Så det betyr at vi har gjort en jobb med at Norge er kjent som sjømatnasjon. Vi er kjent som sjømatprodusenter, og man stoler på oss fordi at man ønsker sjømat fra Norge. I den samme undersøkelsen så ser vi også på omdømmet til norsk sjømat. Og det viser også at det har økt betydelig de siste årene. Det handler om kunnskap, og det handler om tillit. Jeg har lyst til å referere bare til en fokusgruppe som vi helt nylig hadde om norsk laks i USA. Og der var det et utsagn som kom. If Norway does it, it must be good, I'd buy it. Og litt sånn er det faktisk. Og så kan vi være stolte av det, og så kan vi være kritiske selv at vi har mye å gå på. Men sett utenfra, så er Norge veldig dyktig på sjømat. De stoler på oss. Men vi har mye å gå på, selvfølgelig, selv om vi er gode. Og spesielt når vi overvåker mediebildet, som vi også gjør i Sjømatrådet i hele verden, så ser vi at spesielt laksen, oppdrett av laks, kan få kritiske øyne mot seg innimellom. Og mye handler om at man ikke har kunnskap om hvordan man gjør det. Fordi at det vi ser er at jo mer kunnskap, eller dem som har minst kunnskap om oppdrettsnæringen, er mest negativ. Men jo mer kunnskap de har, jo mer positiv de er. Og så er det jo en annen effekt som vi synes også er veldig bra. Jo mer positiv man er, jo høyere sjømatkonsum har man. Men kunnskap er kjempeviktig om det norske forvaltningssystemet, om hvordan vi driver, men også det at vi skal måtte begynne å tørre å prate om de utfordringene som vi har, og hva vi gjør med dem. For det vil den unge forbrukeren vite. Det høres ut som at det ser veldig bra ut, og det gjør det faktisk, sett på utsida fra. Jeg har også lyst til å vise til denne undersøkelsen om hva som er de viktigste funnene i forhold til hva de i Europa tenker på når de skal fritt prate om norsk lakseproduksjon. Da sier de fleste europeerne at Norge er en trygg og god, og har en trygg og god oppdrettsnæring. Det blir sett på som miljøvennlig. Vi blir sett på som et miljøvennlig og vakkert land, som verdsetter våre naturressurser. Det er lite forurensning. Og de fremmer at det er positivt at norsk oppdrettsnæring har strenge lover og reguleringer. Og at det gir oss et konkurransefortrinn som sjømatnasjon. Så ja, ute i verden så blir vi sett på som verdensmestre i forhold til sjømat. Men vi har mye enda å gå på. Takk for meg. Kjempebra, takk til deg, Renate. Norges sjømatråd, beklager at jeg sa feil, mix up i mine kort. Norges sjømatråd med NFD som eierdepartement og sjømatnæringen som styre. Så det er den perfekte illustrasjon av norsk havforvaltning på denne sektoren. Da skal jeg få lov å introdusere Harald Solberg. Han er fra Norges Rederiforbund og har vært administrerende der siden januar 2018, men har jo vært der mange år før det også, i forskjellige stillinger. Han hadde et visitt på slottet, ikke til middag, men som leder av sekretariatet og en periode hvor du var der. Og i tillegg har han da politisk bakgrunn fra KrF. Men nå er du representant for den stolte norske redernæring. Vær så god. Takk for det, og takk for invitasjonen til å komme og snakke om et veldig viktig tema for oss som lever av å transportere varer og hente opp energiressurser fra havet. Veldig mange land i verden har en lang kystlinje. Veldig mange land er avhengig av skip for å frakte varer til og fra og for å dekke sin egne behov. Men veldig få land i verden har klart det Norge har klart gjennom generasjoner å bygge et næringsliv som er omstillingsdyktig og har innovasjonskraft nok til å fornye seg gjennom 10 år. Det har vi klart innenfor den maritime næringen, og det er en imponerende historie.
En imponerende historie av innovasjonskraft og lederskap, og også store svingninger som har ført til at man gjennom flere perioder de siste 100 årene har norsk skipsfartsnæring i realiteten ligget med brukket rygg som følge av store svingninger i markedene, men man har alltid klart å finne nye løsninger. Havforvaltningen er viktig for Norge som nasjon, og hvis det er et ja- og nei-spørsmål om Norge er verdensledende på havforvaltning, så vil mitt svar på det være ja. Men det er viktig å understreke at havforvaltning uten innovasjonskraft, havforvaltning uten verdiskaping, har jo etter vår vurdering liten verdi. Men det å bruke en kunnskapsbasert tilnærming for havforvaltningen for å sikre en god balanse mellom bruk og vern, det er avgjørende for å sikre gode rammevilkår, sikre forutsigbarhet og sikre en troverdighet for alle aktører som skal drive og med på bakgrunn av de mulighetene som havet bringer. Hva er de store utfordringene for oss som havnasjon i fremtiden? Og for så vidt også som næringsliv. Når vi ser fremover i vår krystallkule, så er det noen hovedutfordringer som står ut som veldig avgjørende for oss som nasjon og næring å finne løsning på. Vår tids største utfordring, så vi rektor hadde her på skjermen tidligere, det er definitivt klimautfordringene. Det påvirker oss som nasjon, det påvirker oss som næringsaktører, og det påvirker oss som verden. For å løse verdens store klimautfordringer så må man finne løsninger for de store utslippskildene. Da må vi finne bedre energikilder enn å fyre opp kull for å produsere strøm. Vi må klare å løse CO2-utfordringene på de store industrielle utslippskildene knyttet til stålproduksjon, sementproduksjon og også andre industriutslipp. Og vi må klare å løse utslippene for langtransportert vareflyt. Og da må vi spørre oss selv på hvilke av disse områdene har vi som Norge og som havnasjon mulighet til å gjøre en forskjell globalt. Og da er det fra vår side et avgjørende område hvor vi virkelig kan gjøre en forskjell. Det er på å utvikle null- og lavutslippsløsninger for internasjonal skipsfart. Og når vi ser hva som har skjedd i Norge de siste årene nå med utviklingen av batteriløsninger og nå også hydrogenløsninger for fergeflåten vår, så er vi sikre på at dette er et område hvor Norge kan gjøre en forskjell. Hvor Norge har mulighet til å bruke vår kompetanse og vår ansvarlighet og vår innovasjonskraft til å utvikle nye løsninger som verden trenger. På dette området så har vi en unik mulighet til å bruke den kompetansen og den bredden vi har i aktiviteter knyttet til havet. For vi har utviklet næringen vår fra å starte med transport av varer, videre til å finne løsninger for å utvinne olje og gass fra havet. Og vi ser hvordan den kompetansen som vi nå har på olje- og gass-siden flytter seg over innenfor fornybar energi. Havvind er et stort og voksende område. Dessverre ikke på grunn av god norsk havvindpolitikk, men på grunn av andre lands satsinger på havvind, så utvikler vi nå en verdikjede knyttet til havvindtjenester. Og vi ser hvordan havbruk vokser, og alle støttetjenestene på skipssiden på havbrukssiden vokser. Vi ser hvordan krus og turisme vokser. Det er en kjempeutfordring for oss, som vi må snakke mer om forhåpentligvis i debatten. Og fremover så vil også havbunnsmineralsiden være et stort potensial for å utvikle det med utgangspunkt i norsk maritim kompetanse. Alle disse områdene krever en god havressursforvaltning for å sikre en balansert bruk og sikre en ansvarlig bærekraftig utvikling av områdene. Så der vil jeg slå et slag på vegne av næringen for den norske modellen innen havrettsforvaltning, som baserer seg på god kunnskapsinnhenting, et selvstendig forskningsmiljø som legger grunnlaget for kunnskapen, et godt styresett med både politisk lederskap og også en departementsstruktur som er godt etablert og som har gode tilnærminger. Vi har et offensivt næringsliv som ønsker å jobbe ansvarlig med disse utfordringene. Og ikke minst også så har vi en veldig god, klok, faglig orientert miljøbevegelse. Tilsammen så utgjør dette i den norske modellen i havforvaltningen en unik
grunnlag for å videreutvikle og legge grunnlaget for en fornuftig, bærekraftig verdiskaping i årene fremover. Og vi ser hvordan fra vår side, når man ser verden fremover som skal vokse i antall folk, og det vil føre til behov for mer mat, mer energi. Mye av disse ressursene må komme fra havet. For oss som representerer næringen som skal skape verdier på dette grunnlaget, så er havforvaltningen viktig. Bærekraftig tilnærming til disse problemstillingene er viktig. Dette er en unik mulighet for Norge som maritim nasjon å bygge videre på. Og den muligheten tror jeg vi skal jobbe sammen om og utnytte, slik at vi kan leve av havet også i mange generasjoner fremover. Takk. Mange takk. For de av dere som er litt sånn programnerder, så begynner dere kanskje å bli bekymret for at ikke vi skal klare å rekke dette fram til slutttidspunkt. Det kommer vi til å løse ved å redigere et litt storpanel i stedet for mye utskifting. Så alt under kontroll. Geir Ove Ystmark, jeg vil gjerne introdusere deg. Du er administrerende direktør Sjømat Norge, som organiserer bedriftene i sjømatindustrien. Og du har vært i den organisasjonen i mange år. Administrerende direktør noen år, men fartstid i mange år før det også. Du har jo også, som flere andre her, enn det som heter på nynorsk, en shady past in politics. Og jeg tror du har vært venstre-politiker. Og jeg vil også løfte frem at du har vært styremedlem i stiftelsen Rubin, som var tidlig ute med å få frem at man må bruke hele fisken. Det restråstoff er helt sentralt. Vær så god. Takk skal du ha. Her er spørsmålet som ble stilt, hva om vi er best i verden? Da begynner jeg med å stille spørsmålet best i verden i går, med Jens Evensen som er dratt frem, men også med sildekollapsen på 1960-tallet, torskekollapsen på 1980-tallet. Så har vi noen historier som har vært bra, men også noen historier som vi faktisk har lært av, og vi har tatt læringsgrep, bedret fiskeriforvaltningen. Men vi må også stille spørsmålet, er vi best på forvaltning i dag? I dag har vi sterke fiskebestander. Vi har sluttet med satt totalkvoter. Vi har god forvaltning både innenfor havbruk og fiskeri, som helt åpenbart er i en høy klasse. Men vi har samtidig pågående internasjonale konflikter, hvor vi fisker mer på enkelte arter enn det forskerne anbefaler. Og vi har helt åpenbart også forbedringsområder på andre områder. Er vi best på forvaltningen i morgen? Det er kanskje det viktigste spørsmålet. Med spørsmål som globale, spørsmål som klima, matforsyning, FNs bærekraftsmål, men også veid opp mot lokale interessemotsetninger som vern og bruk, fiskebestander som vandrer og endrer vandringsmønster i takt med global oppvarming, og med det også skjerpet internasjonale konflikter om hvem som skal forvalte de ulike fiskebestandene. Det opp mot rammen av en verden hvor proteksjonismen er på framgang, hvor samarbeid ikke bare på det handelspolitiske området opp mot EØS og Brexit og tilgangen til markedet er viktig, men også hvor nasjonalt samarbeid om forvaltning, Norge, Russland, Færøyene som innfører krav om at all fisk fisket på færøyske fartøy skal landes i Færøyene og ikke noe annet land. Denne typen ideer som sprer seg og som gjør det internasjonale samarbeidet mer utfordrende. Og i det vanskelige terrenget der, så skal vi altså i Norge bygge en marin industri som frem mot 2030 skal dobles, frem mot 2050 mer enn det. Vi skjønner at Norge har stor tro på at vi skal lykkes med de ambisjonene, men da må vi selvsagt også være sikre på at vi gjør ting riktig, og vi må også rigge oss for å være best inn i fremtiden. Og da kan jeg ta laksen og klimaet som et eksempel. Vi har gjennomført i Sjømat Norge målinger på hvordan klimapåtrykket er fra laksen fra start til slutt. Og den er lav målt mot annen kjøttproduksjon. Men likevel så kan vi også der forbedre selvsagt klimatrykket. Og da er det på fiskefôrproduksjonen hovedvekten av klimatrykket i dag. Skyldes bruk av soya, vegetabiler som gjør klagelegge landarealer.
Derfor så bør vi i Norge også ha noen dristige ambisjoner om å flytte fôringrediensindustrien hjem. Dyrk havet, høst på tang, tare, alga, høst lenger ned i verdikjeden, skap en ny, et nytt haveventyr. Men det kommer også til å stilles til enge krav til at vi må vite hva vi gjør, så vi gjør det riktig. Så vi ikke på nytt lager et nytt 60-tall med sild eller nytt 80-tall med torsk når det gjelder de artene vi fremover skal høste på. Men det blir en av de interessante veiene å gå. Og det kommer til å utfordre også næring, det kommer til å utfordre WWF og miljøbevegelsen, og også myndighetene til et viktig og tett samarbeid. Og så er da den norske fiskeriforvaltningen ansett å være verdensledende. Og det er den. Men samtidig så er den veldig kompleks. Det er lovverk som er litt fra nå og litt fra da, med ulike hensyn, noe knyttet til 30-tallets krisepolitikk, fiskeres interesser opp mot fiskeindustri og så videre. Og med en spredt struktur både på fiskeindustri og flåte, så blir det også mange kontrollpunkt. En næring er vanskelig å kontrollere, og mange rykter rundt om torsk som blir til brosme og sild, eller sei, eller kilo som blir til 2 kilo. Og den type bekymringer må vi som næring ta inn over oss. Da må ikke vi bare si at dette er noe som ikke skjer, dette har jeg ikke hørt om. Da må vi si at her er det faktisk viktig å sikre at vi får forbedringspunkter som er reelle, at vi har en kontroll som det er full tillit til, at vi har veiesystemer som det er troverdighet til. Og hvis ikke vi som fiskerinasjon klarer å ha den troverdigheten på hjemmebane, så vil det også svekke vårt internasjonale renommé. Derfor kommer vi til å jobbe at Norge denne våren til å arbeide med å være tydelig på hvordan kan kontrollen mellom fisker og fiskekjøper forbedres, slik at vi kan ha en næring som framstår som den skinnende diamanten den skal være. Men skal den poleres og skinne, altså må vi også som næring ta innover oss de utfordringer som det pekes på. Ta havbruk. Trafikklysmodellen, som gjør at vi har vekst basert på bærekraft, den er et viktig skritt fremover. Er det svaret inn i fremtiden? Jeg tror at bærekraft og forvaltning kommer til å være helt sentralt. Og i sånn at Norge gjør vi nå et hjemmearbeid på hvordan tror vi vekstreguleringsregimen skal være i 2030. Hvordan kan vi gi innspill til at de kan bli ytterligere forbedret? Slik som de er i dag, er de bra i dag, men ikke nødvendigvis tilstrekkelig i fremtiden. Og vi ser også at vi må koble alt dette opp imot forvaltning av areal. Interessene og interessemotsetningene har vært ganske tøff i kystsonen. Nå flyttes de også lengre ut i havet. Der hvor du tidligere hadde interessemotsetninger mellom kystfiske og oppdrett, vil du for fremtiden kunne få interessemotsetninger mellom havfiske, havbruk, petro, flytende havvind, alle disse motsetningene. Det gjør at vi må rigge opp både forvaltningskompetanse på det juridiske plan, på det biologiske plan, på det arealmessige, som gjør at Norge kan ha en forvaltning inn i fremtiden som er det beste. Ta bare kompleksiteten når vi nå flytter havbruket ut i sjøen. Når vi flytter det lengre ut, så flyttes det bort fra kommunene, og kommunene og hele havbruksforvaltningen i dag er rigget rundt plan- og bygningsloven. Altså oppheves noen av de viktige lovverkene rundt dagens havbruksnæring. Og i disse dager så sitter 7 departementer i all hovedsak og arbeider tett sammen for å utvikle den nye havbaserte havbruksforvaltningen. I tillegg til disse 7 så har de da gjestevisitter både av justis, finans og forsvarsdepartementet, slik at det er 10 departementer som skal skrues sammen for å prøve å lage en ny forvaltning. Det er ganske komplisert. Og da synes jeg av og til skjenker jeg Daniel en tanke som skal sitte og koordinere dette arbeidet sammen med noen andre personer. Men det er et viktig arbeid, helt åpenbart. Og det viser også at vi har en vei fremover. Og så vil jeg bare avslutte med å si noe om alle disse nye løsningene. For vi ser hele tiden at det som er nytt er så mye bedre enn det som var. Og hvorfor er det slik? Jo, det var en av disse unge personene i næringen, Kristian Loke, som nylig skrev en kronikk i Fiskeribladet, hvor han skrev om lukka oppdrett, landbasert oppdrett og merbasert oppdrett. Og hvorfor er det slik at 2 av dem fremstår som bedre enn de andre? Jo, fordi de er ikke utviklet i stort skala, og vi har ikke fått erfaringer med dem. Men det vi vet for sikkerhet er at hver gang en næring blir skalert opp, så vil det være bærekrafts
utfordringer og fotspor også på de nye løsningene. Derfor må vi ikke bare ha fokus på å erstatte det etablerte, men vel så mye å forny og forbedre det eksisterende. Takk for det. Takk til deg, Geir Ove, og dette med kontrollregime og etterretteligheten er jo viktig. Jeg hadde en periode en gleden av å lede fiskeriselskap, og det var jo ikke alltid var nøyaktig det som ble notert. Og det, jeg sa i litt oppgitt tone til en av de eldste gutta på kaja at hvorfor kan ikke dette være litt mer sånn presist? Og da sa han til meg, du må huske vi kommer fra en tradisjon der fangsten ble notert i snøen, og så lot vi sola undertegne. Jeg har da gleden av å introdusere neste innleder, det er Bård Vegard Solhjell. Vær så god. Han er fra mars 2018 leder i WWF, og han er da forfatter og tidligere politiker. Han var innvalgt på Stortinget fra 2009 til 2017. Han har vært kunnskapsminister, miljøvernminister. Vær så god, vi ser frem til å høre deg. Takk skal du ha for den hyggelige introduksjonen, og det stemmer som du sier, jeg generalsekretær, en titel for så vidt jeg veldig glad i, og jeg synes det er veldig bra, helt til jeg hørte titelen Albert Einstein professor, som er altså den beste titelen jeg ever har vært borti. Nok om det, jeg er altså generalsekretær i WWF, Verdens Naturfond, nå verdens største miljøorganisasjon. Vi har jo opphav, WWF ble startet i 1961, har opphav som en mer sånn klassisk, hva skal jeg si, dyreverns, eller ikke dyreverns, men en artsmangfoldorganisasjon, startet med vern av spektakulære dyrearter. Historien vil jo ha det til, da sier jeg at jeg har aldri kvalitetssekket denne historien her, men jeg, altså, den er så god at jeg vil kunne fortelle den videre, så jeg lar være. Men den er, når vi ble stiftet i 1961, så skulle man ha, måtte man ha en trua dyreart i logoen, og det her var jo i svart-hvitt fjernsyn og trykkstid. Og da var det bare en trua dyreart som kunne fungere, og det var pandaen. Så da tok man den, og det var jo et lykkelig valg, og det går for øvrig mye bedre med pandaen også nå. Men WWF er i dag en global miljøorganisasjon som jobber i over 100 land, med alle typer miljøspørsmål i bunn og grunn, fra klima, natur, men også veldig mye med havforvaltning. Og i det globale WWF-nettverket så spiller Norge og norske kontoret en helt sentral rolle i hele vårt nettverksarbeid. Og det er blant de temaene vi i Norge har jobbet mest med lenge før jeg kom inn. Og jeg tror det er to grunner til at vi har blitt så sentrale i det, og det arbeidet har blitt så stort for oss. Det ene er jo at utfordringene, bærekraftutfordringene for havet er enorme. Og jeg tar det stikkordsmessig, siden det har blitt rullet opp på mange måter her nå. Ressursforvaltninga er i store utfordringer. Altså en tredjedel av globale fiskeribestander er overfisket, og mange flere er strekte bristepunkter. Og mange andre ressurser er for dårlig forvaltet. Naturmangfold i havet er utfordret. WWFs Living Report, en veldig anerkjent internasjonal rapport, viser jo at vi har en reduksjon i ville dyr på 60%. Det er litt bedre i havet, men nesten en halvering siden 70-tallet der også. Og som Peter Haugan var inne på, det er et stort og viktig naturmangfoldstema. Og så er marin forsøpling, plast i havet, kommer på toppen av det her som en egentlig ikke en ny utfordring, men ny i offentligheten på en måte, som kjennskap. Og så er den andre grunnen til at vi har blitt så sentrale i det i WWF Norge, er fordi det åpenbare, Norge er en havnasjon. Det er naturlig også hos oss at vi har et lederskap her. Og vi jobber med det på omfattende vis. For det første så er vi nå, WWF har hos oss koordinatoren for alt politikkarbeid globalt, mot den marine forsøplingsavtalen som Norge leder an og som vi gjør. Så det jobber vi svært mye med, å utvikle politikk og drive det fremover. Vi jobber med BBNJ, eller naturmangfoldsforhandlingene, som du også deltar i, og følger deg opp. Det er lite kjent, men kolossalt viktige, hvis det kan bli suksessfulle. Så har vi omfattende programmer, utviklingsbistandsprogrammer, og særlig med Asia.
Det landet vi i WWF Norge samarbeider mest med nå, det Kina, faktisk. Jeg tror det ganske få organisasjoner i Norge som har et mer omfattende samarbeid med Kina enn det vi har. Særlig om marin forsøpling, men også om andre spørsmål. Og så jobber vi med hav i Norge. Og det tar meg til spørsmålet, er vi verdensmester? Og vi er kanskje verdensmester, i alle fall på pallen, eller rett rundt pallen. Men la meg utfordre spørsmålet litt. Og jeg kom på den analogien her på morgenen, fordi jeg leste nå i forveg at nå har NRK tapt rettighetene til vintersport. Sånn at av små ting man kan irritere seg over, så var det litt sånn opp på min liste. Men la meg sammenligne med ski da, på en måte. Sant? Så Norge er trolig best i verden på ski. Men det sier kanskje mer om mange andre land enn om Norge. For det er, sant? Det er ikke en konkurranse mot 200 andre toppnasjoner. Det er en konkurranse mot noen andre toppnasjoner, og så en del som ikke prøver å vinne ski-VM. Og sånn er det dessverre litt med havforvaltning. Det er for mange land som ikke prøver å vinne den konkurransen. Så det må man liksom ha, det må man ha med seg. Selv om vi er gode, så sier vi veldig mye om andre. Men så er det en viktig ting til, det at det er jo ikke en konkurranse. Det er en veldig stor forskjell på ski-VM og havforvaltning. At i ski-VM, på en måte, for å bli verdensmester, så bare holder det at du er bedre enn de andre. Når det gjelder havforvaltning, så har du den muligheten åpen at det faktisk ikke er bra nok å vinne heller. Det kan hende at alle må bli bedre. Selv vinneren. Og det er der vi står med globale klima- og miljøutfordringer i dag. Ingen er gode nok. Ikke, selv ikke vi som er veldig gode. Og for å derfor ta liksom vårt regime med utgangspunkt i det, det helhetlige og kunnskapsbaserte forvaltningsregimet er det beste regimet jeg har kommet borti for å forvalte havområder og på en måte ha, hva skal jeg si, å klare å se bruk og vern i sammenheng av de områdene der vi faktisk har aktivitet. Og vi i WWF bruker faktisk en del ressurser på å spre det og fortelle om det internasjonalt. Men vi er gode på den delen som er å forvalte det vi bruker, men vi er ikke like gode på marint vern. Fordi begge deler vi må være et del av et globalt regime. Vi må verne langt større områder enn dag, og så må vi forvalte de hoveddelene av områdene som vi bruker langt bedre. Og marint vern er et av de områdene der Norge ikke er i nærheten av å oppfylle våre internasjonale forpliktelser. Så det er vi for dårlig. Og så er planregimet i teorien veldig godt, men som mest egentlig var inne på her. Så det å ha et godt regime for å avklare ulike interesser, det fjerner jo ikke de interessene og kampene mellom dem. Så det tar ikke bort at vi også har store utfordringer med valg vi tar innen dem. Og det tar ikke bort det faktum at ofte vinner interesser i de kampene mot miljø- og bærekraftsinteresser som vi burde sette høyere. Og min visjon eller mål, den er jo ganske så enkelt som det her, at fra i dag og i alle år fremover, så må det være like viktig å føre en økologisk ansvarlig politikk som en økonomisk ansvarlig politikk. Altså burde det departementet som passer på miljø og økologien være like mektig for det som passer på økonomien. En skrekkvisjon kanskje for næringsdepartementet, men enormt viktig for miljøet. Og der er ikke vi i nærheten i dag. For det som viser seg alt for ofte, og her har jeg følt på kroppen for å si det sånn, det er det at det motsatte skjer. Og så det siste poenget er kanskje at vi er flinke til å jobbe med havspørsmål når det gjelder både kunnskap og kompetanse og spredning. Men vi har også viktige næringer som vi kan komme tilbake inn her, som utfordrer oss, som er med på å skape problemet, og som ikke løser det godt nok. Det vi ved WWF, vår inngang til det, for å avslutte innlegget mitt, det er jo at hvis man er en del av problemet, så er man også en del av løsningen. Så vår idémessige inngang er å samarbeide med næringer, med næringsorganisasjoner, med politikere, administrasjoner og andre, om å komme videre og finne løsninger.
det er sånn vi best kan ta tak i det at vi heller ikke er så gode som vi må være på havforvaltning fremover. Takk for meg. Takk til deg, Bård Vegar, for å avlyse dette litt utslitte valget mellom om man skal være en del av problemet eller løsningen. Nå er det definert at man er begge deler samtidig. Vær så god, Bjørn Otto Sverdrup. Du er bærekraftsdirektør i Equinor. Du har vært i virksomheten lenge. Du har hatt jobben som kommunikasjonsdirektør for Equinors virksomhet på norsk sokkel og internasjonale virksomheten. Du har jo også bidratt ved å være sekretariatsleder for 22. juli-kommisjonen, som er en uvanlig godt skrevet rapport, og det er det mange som gir deg mye av æren for. Og din fartstid i energibransjen går helt tilbake til Hydro. Vær så god. Equinor som faktisk som et havselskap, og så si litt hvordan vi jobber med det, og så si hvordan vi jobber med noen av de problemstillingene som vi har snakket om her i dag. Virker det mikrofonen? Supert. Vi er et av verdens største olje- og gasselskap til havs, og så er det sikkert ikke så mange som vet det, men hver dag så seiler ca. 90 supertankere rundt omkring med våre produkter. Vi har ca. 60-70 supply-fartøy under kontrakt til enhver tid. Vi driver utstrakt hotellvirksomhet, tusenvis av senger, alle med havutsikt ute i havet. Vi er også en veldig viktig del av kystberedskapen vår. For noen dager siden så var ca. over 1000 mennesker på drift med cruiseskip, kommet nær land i full storm. Umiddelbart så mobiliserte vi 3 SAR-helikopter, search and rescue-helikopter, 3 supply-fartøy og et sikkerhetsfartøy. Våre kollegaer løftet ut sammen med andre i løpet av 18 timer 450 mennesker. Så det er også en veldig viktig, vi har ikke snakket om sikkerhet i dag, men vi vet at havet er flott, men også alle vi som bor langs kysten vet at havet kan være farlig. Så sikkerhet og beredskap er også en viktig del av det vi snakker om. Og så gjør vi mye på havvind. Måten vi er, jeg tror egentlig, jeg skal ikke sitte hjemme på det, men jeg tror hvis vi kikker, hvem har inntekter fra havbunn, vannsøyler og havoverflater, det kan godt hende at Equinor er verdens største havselskap. Måten vi nærmer oss på er å selvsagt minimere all miljøpåvirkning. Oi, du får en telefon her, det var ikke så bra. Sorry. Unnskyld. Vi har et sterkt engasjement, og vi er også med i FN sitt arbeid med hav. Det er egentlig 5 måter virksomheter som oss kan true miljøet på. Det ene er gjennom overfiske og overforbruk av naturen, havet. Det andre er gjennom arealbruk, fortrenge naturen, forurensning. Så er det også sånn, bringe fremmede arter inn til nye biosfærer og endre miljøpåvirkning og endelig klima. Vi driver lite med overfiske, men vi er faktisk eksponert for å drive alle de andre. Og måten vi jobber for å minimere det avtrykket, ser vi at vi har risikostyring, konsekvensutredning, miljøovervåking og teknologi og innovasjon for å redusere det avtrykket. Og mange barrierer underveis. Og uten at jeg skal gå for langt, så vil jeg si at norsk forvaltning og norsk sokkel har vist at vi er kommet veldig langt med å minimere miljøpåvirkningen på det, og lyktes med samme eksistens langt på vei. Vi har bor over 1600 letebrønner uten vesentlig miljøpåvirkning. Men det er et stort område, og det ble sagt her, en fundamental problemstilling, og det er selvsagt klima. Og klima er en veldig stor trussel for havområdene. Vi snakker jo om at det blir mye CO2 i atmosfæren, men det er veldig mye CO2 som tas opp i havene som bidrar til å endre havmiljøet. Men også hav er en viktig del av løsningen for klima. Og la meg få lov til å si litt om hvordan vi jobber med å redusere klimautslipp i den sammenhengen som er relevant for havnæring. Vi har veldig strenge krav om hvordan vi skal redusere våre egne utslipp fra vår egen aktivitet, redusere klimautslipp. Vi har sagt mål om å kutte med 3 millioner tonn i nærmeste år. Det tilsvarer å fjerne 1,5 millioner biler hvert år. Vi må ha et internasjonalt perspektiv på det. Storbritannia, på grunn av norsk gass og havvind faktisk, har fått CO2-utslippene sine ned på nivået de var i 1890. Alene større reduksjon av alle samlet Norges utslipp. Nå står Tyskland for tur. De har sagt de skal fase ut kull, og vi legger en gassrørledning også til Polen.
veldig spennende perspektiv, med et internasjonalt perspektiv på det. Vi jobber også med å hjelpe norsk supply-flåte til å løfte sammen på nye energiløsninger. Siste kontrakten vi så, når vi startet 7 nye skip, vi var på batteriteknologi, så vi får en slags hybrid Prius-type supply-båter. LNG prøver å få inn nå i supertankerne våre, og skifte og bidra til å vesentlig grønne shipping internasjonalt. Så det den ene biten å redusere utslipp. Karbonløsninger en annen veldig sentral ting, der også havet blir sentralt. Både for lagring av CO2, karbonfangst og lagring, sånn som vi jobber capture storage da, som vi jobber med på sleip der i over 20 år. Og senere i dag kommer det tror jeg, en nyhet om at vi greier å gjøre noen nye ting knyttet til dette Northern Light-prosjektet, som er å si, kan vi fange CO2 fra industriprosesser på Klemensrud og på sementfabrikk på Brevik, og som også kan vi bruke løsning i havet, eller under havbunnen. Hydrogen, nevner jeg bare, og naturlige klimaløsninger er også veldig sentrale ting der havet vil spille en rolle fremover. Endelig, man må bare si til slutt litt om fornybar energi, som er en veldig viktig ting for oss. Og vi har jo kastet våre øyne særlig på havvind. Vi har kompetanse, kapital og gjennomføringskraft til å løfte veldig store prosjekter på havvind. Og mange av dere er sikkert ikke klare over hvor mye vi allerede har gjort. Vi er allerede en av verdens største aktører innenfor havvind. Og vi har sagt at i de nærmeste år skal vi investere omtrent 100 milliarder kroner i offshore vind. Og vi setter det i perspektiv, det største norske offentlige anskaffelsen noensinne er jagerflyprogrammet. Den var på ca. 64 milliarder kroner. Så at 100 milliarder kroner, kanskje noen synes det er lite, det er veldig mye penger. Og vår jobb er å si, greie å finne et prosjekt som greier å ta imot så mange penger og gjøre det. Og vi har nå 3 veldig spennende prosjekt som kommer til å bli veldig viktige for oss de neste 3 måneder faktisk på å avgjøre om vi kommer til å realisere de. Det ene er Empire Wind. Vi har retten til å bygge ut offshore vind utenfor New York City, som vil gjøre en vesentlig del av energiforbruket til New York. Et gigantisk vindanlegg utenfor New York. Og vi har retten, og vi vil se om vi greier å bli enige om de kommersielle løsningene i løpet av våren. Så jobber vi nå med planer for å bygge ut Dogger Bank offshore vind. Dette vil være omtrent 10 ganger så stor som den største offshore vindparken som finnes i verden. Et gigantisk anlegg. Jeg tenker omkring det som trollfeltet for offshore vind. Det kommer også til å være veldig sentralt i vår sommer. Endelig her i Norge så har vi ønske om å prøve å få bygd ut verdens første flytende offshore vindpark, som er av en viss skala, med 11 store turbiner. De er omtrent så store som Eiffeltårnet, disse installasjonene, til å drive ute på Tampen, altså Snorre Gullfaks-anlegget. Veldig spennende periode, og det er jo sånn, hav er i en brytningstid, energi er i en brytningstid, vi er midt i en transformasjon omkring begge, og selvsagt er det sånn at Norge som havnasjon og Equinor som både hav- og energiselskap må være med å forme det. Takk for oppmerksomheten. Takk. Da skal du få en mikk. Da skal jeg raskt høre med Daniel om du har 1 minutt oss på vei ut døren. Jeg vet staten og statens plikter kaller. Du ser hen til ditt apparat, det får du ja til 1 minutt. Ja, kom her, stå. Du får ikke lov å sette deg, da er alt opp ute. Så, Daniel, det er din jobb å skryte av Norges og regjeringens havstrategi, og du får mye gehør for at det er berettiget. Men når du hører innleggene, og du tenker etter, ja, det er kanskje noen poster der vi skal bli bedre. Hvilke er det? Nei, det var jo litt som Bård Vegard var inne på, som jeg også var selv inne på, at jeg hadde egentlig skrevet ned her at vi er en kjempe blant miniputter på havforvaltning. Og det setter litt i perspektiv at når jeg sier at vi må videreutvikle for å bli enda bedre på havforvaltning, men ikke minst bli bedre på å dele den kunnskapen vi har om havforvaltning, så er jo det aller, aller viktigste, sånn at vi fortsetter å satse på kunnskap om havet, som gjør at vi er i stand til å bli bedre på havforvaltning. Så det er det åpenbart største hullet, skal vi klare å skape mer av havet. Kunnskapsbasert og å eksportere noe av det vi får til, yes. Er det de to som er de store forbedringspunktene? I dette seminaret så vil jeg oppsummere med det. Ja, men det er veldig bra. Da ber dere gi en applaus til Daniel Bjarmann Simonsen. Tusen takk for at du kom. Takk.
Da skal jeg få lov til å be våre innledere. Om du vil sitte her på siden nærmest meg. Vær så god, Bård Vegard, siden av Ola der. Og så deg på siden av Renate er supert. Så vil jeg gjerne ha deg her. Og så får jeg Bjørn Otto ved siden av Renate. Han skal bare få en mikrofon. Mine damer og herrer, dette her gir et ganske godt bilde av et sammensatt område. Og jeg har egentlig lyst til å starte med Geir Ove Østmark, fordi at du representerer jo en næring som lever i dette, hvor det ligger flere lag med regelverk og politikk som dine medlemsbedrifter må håndtere. Og du snakket om kompleksitet, og du snakket om at man har også regelverk som går langt tilbake, som skal brukes på nye og moderne utfordringer. Jeg vet jo at det blir sagt blant annet i fiskeri at råfiskloven trenger en fornying, men det er ingen som tør å rokke ved den, fordi man er redd for hva som da vil skje, at alt rakner og får man det på plass igjen på godt vis. Så det er jo mange hensyn, det er ikke bare å modernisere. Hva innebærer det? Jeg har lyst til at du kan si noe om hva er det næringen særlig peker på som de skulle ønske ble enklere og bedre for å oppnå dette kunnskapsbaserte regimet som vi alle har gitt vår tilslutning til her. For det første, i forhold til dette med lovgivning, så er jo de lovene vi har, de er jo helt tilbake fra nødtiden på 30-tallet. Så det er klart, forholdet av norsk sjømatnæring i dag er helt annerledes, og det hadde nok vært klokt hvis man turte også å oppheve noen lover, eller å endre noen lover, ikke bare lage nye lover. Men politikken i dag er nå laget slik at vi stort sett bare får nye lover på toppen av de gamle, og det gjør selvsagt også at næringen blir mindre og mindre, at det blir mer og mer kompleksitet på det. Og så er det også sånn at vi har laget stadig nye tilsyn og direktorater. Så for hver gang vi får en utfordring, så lager vi et nytt tilsyn og et nytt direktorat. Og det gjør at vi får en jungel av tilsyn og direktorater. Jeg titter litt bort på Equinor, fordi de har liksom et oljedirektorat, og så har de et petroleumstilsyn, og så har de et departement. Det er en oversiktlig, grei struktur, og jeg tror mange andre næringer også skulle ha hatt det slik. I sjømatnæringen så er det slik at vi har ekstremt mange tilsyn å forholde seg. Havbruksnæringen må forholde seg til kommuner, fylkeskommuner, til mattilsyn, til en svært stort apparat. Og jeg tror at vi trenger politikere som også av og til må si at dette var problemstillingen for gårdagen, dette er problemstillingen i dag, og så må vi tørre også å fokusere mer på dagen i dag og morgendagen, og slippe noen av de styringsstrukturerne som hang med oss historisk. Du har jo, professor Mestad, du har jo vært sentral i å få på plass havbruksfaget på juridisk nivå. Det er jo en overraskelse at ikke vi allerede hadde det, i og med at det er en stor næring. Når du hører det Geir Ove sier, er det slik at du tenker som professor i rettsvitenskap at dette er gjørbart for sjømatnæringen å forenkle og kanskje låne noen modeller fra petroleumsnæringens organisering? Ja, det som i hvert fall er slående når vi begynte med dette for et par år siden å se på det, det er hvor utrolig vanskelig det er å forstå reguleringen. Altså sånn, nå har jeg jobbet med olje siden 81, da, så det har jeg jo skjønt etter hvert hvordan den gjør det, men i forhold til havbruksnæringen så er det komplisert fordi næringen vokser så fortere. Det er delvis poenget. Den er ikke designet først, og så sier den, nå har vi et fint styringssystem. Den vokser litt her og litt der og så videre. Og så tenker en, vi kan ikke legge det for Stortinget eller med ny lovreform og etablerte interesser. Vi lager en forskrift som fikser det problemet. Så lager vi en forskrift som bygger vi litt på, så fikser det. Det ser veldig sånn ut, og det er til og med liksom logikken i rekkene nedover i regelverket er vanskelig å få tak på. Altså. Men sånn er det på villfisk også. Det er bare et sånt oppmuntring, men det ligger jo hos deg det også. Ja.
Bård Vegard, jeg har merket meg at WWF har klare ambisjoner og er i gang med, som du sa avslutningsvis, å se på næringslivet som en del av både problem og løsning. Og at dere i stadig større grad engasjerer og går inn i temaer, ikke bare for å utvikle kunnskap, men også for å utvikle strategi og policy, og påvirke strategi og policy i næringslivet. Når du hører hva Geir Rove beskriver og Ola bekrefter, kunne man se for seg at miljøvernorganisasjonen kunne ta til ordet for og si ja, det er bra for miljø og bærekraft om det blir lettere å navigere i næringen, eller vil du føle du var ute på for tynn gren da? Nei, jeg er stadig ute på tynne greiene, så det er nei. Jeg tror at å forbedre, jeg har ingenting imot å forbedre og forenkle forvaltningsregimer. Jeg er ikke nok ekspert på regimer rundt sjømat eller fisk til å gå inn i det. Det er derfor du får lov å svare generelt. Ja, sant. Og jeg er overhovedet ikke redd for å gjøre. Tvert imot kan det styrkes på ulike måter. Bare ta et eksempel, et grep som, eller en endring som jeg gjorde når jeg var miljøvernminister sammen med alle flinke folk som jobber i embetsverket og andre steder, var å lage det som i dag er Miljødirektoratet. Da vi slo sammen to ulike direktorater med veldig ulik kultur og inngang, fordi miljø- og klimautfordringer henger sammen. Så skal jeg bare innrømme også at sant, hvis du blir, når du er politiker, i hvert fall jeg opparbeider også en sånn litt skepsis til å bruke livet mitt på sånn omorganiseringsprosesser. Fordi sant, det er så ufattelig mye tidsbruk og krangling og styr og stell med det. Så det tror jeg mange gjør mange politikere litt skeptiske til å gå inn i det. Sånn at det er enormt mange interesser som en gang kom opp. Så man bare får måske tenke seg veldig om da, før man gjør det. Og heller kanskje bruke tiden sin på liksom saksfeltene og styrke de sidene ved det som er viktigst. Replikk til Ola. Jeg bare akkurat til forsvar for et litt mangfold organisatorisk. Hvis du lager for monolittiske styringssystemer, så blir alle interessekampen skjult inni de organene, så du får ikke en offentlighet rundt det. Det er derfor vi har både oljedirektorat og petroleumstilsyn. Ikke sant? Du må splitte litt, så du kan ikke bare få en sånn søyle. Ja, nei. Se om det hadde vært lett, men kanskje ikke riktig. Renate, jeg tenker på, hvis jeg kan skyve det litt over på markedet. Altså, Norges Sjømatråd har jo nettopp en oppgave å bygge tillit, troverdighet, omdømme for den sjømaten som du beskriver, blir i veldig stor grad internasjonalt identifisert med Norge. Hva kan du dele med oss hvorvidt du opplever det er et gap mellom vårt bilde av sjømatnæringens bærekraft og det bildet markedene har? Ja, det er ofte veldig lurt å se perspektivet utenfra når man skal se på egentlig en næring her hjemme. Og vi ser jo blant annet det man prater om nå her med det her med kontroll og regulering. I de undersøkelser som vi har gjort, som vi gjør i fjor ganske sånn massivt i Europa for å se på omdømmet til norsk laks, så kom det jo frem at det er en konkurransefortrinn at vi har veldig strenge regler og forvaltning av havbruksnæringen, og så kan det jo selvfølgelig bli bedre, for det er jo ikke noe som markedet forstår da. Men man forstår at Norge gjør det skikkelig, og det er en konkurransefortrinn. Og så er det jo også sånn at vi ofte kanskje opplever at litt sånn, et mediebilde her hjemme som er ganske kritisk til spesielt havbruksnæringen på enkelte områder. Og sånn er det jo med alle næringer som begynner å gå virkelig godt, og det tror jeg bare næringen må akseptere at det er sånn. Men samtidig så er det ute i verden så er det store bildet at man ser på Norge som en foregangsland når det gjelder bærekraftig produksjon på akvakultur, som man sier er fremtidens mat, en av de viktigste måtene for fremtiden å produsere, øke matvareproduksjon. Så der har vi en rolle. Og så har jeg bare lyst til å legge til i forhold til USA. Når vi har gjort studier der borte nå, så er det faktisk sånn at de blir positivt overrasket når de forstår at oppdrettsnæringen i Norge, eller oppdrettslaksen i Norge, produseres i åpne merder på sjøen. De har liksom sett for seg mye mer lukket, kanskje på land, eller noe sånt. Og da tenker de at det er litt sånn semi-wild.
egentlig. Så det er faktisk et sånn markedsmessig konkurransefortrinn, fordi at i hodet deres er det et annet. Og så skal det bli både på land og på lukka og i sjø. Men vi må ikke glemme at vi har et konkurransefortrinn, og som i markedet og hos forbrukeren faktisk kan ha et positivt klang. Det er interessant. Peter, la meg spørre deg. Du er jo også mye internasjonalt og jobber med havforskning. Kan du si noe om i hvilken grad spørsmålet om hvordan næringene i havet er regulert har betydning for hvordan Norge blir sett utenfra og inn? Eller er de bare opptatt av å forstå hvilke forskningsinnsats som skjer på havet i Norge? Er det noe sammenheng mellom forskning og forvaltning sett utenfra? Ja, altså man ser jo til norsk forvaltning, definitivt. Og så er det jo av og til man har litt naive forestillinger om at det kan bare eksporteres. For det kan ikke bare alltid eksporteres til andre forhold. Hvorfor ikke? Ja, for eksempel så er mye av fiskeriforvaltningen jo basert på veldig datainnsamling. Og vi har lange tidsserier, og vi har stor aktivitet på det. Enkelte andre fiskerier så er det umulig å gå inn. Vi vet ikke hvordan det så ut for 5 år siden. Vi kan ikke liksom bare... Og det er ikke ressurser til å foreta den forvaltningen. Mm. Men vi ses på som et foregangstiltak som vi har gjort, som ikke som helt unikt i verden, er jo dette trafikklyssystemet for lakselus fra fiskeoppdrett. Og det er sikkert mange meninger om det, men det at man har delt inn disse regionene etter fysikk og etter samspill og konnektivitet langs kysten, og ikke etter fylker og kommuner og sånn, bare det er jo et eksempel på at her spiller forskningen en stor rolle, og man har laget et system som ingen andre har. Sånn at forskningen gjør det mulig å bruke mer treffsikre forvaltningsmekanismer og verktøy? Ja, og det har vi gjort flere ganger i Norge, vist at faktisk forskningen er til nytte for å lage bedre forvaltning når man har det samspillet. Bjørn Otto, Ola og Geir Ove refererte til arealkonfliktutfordringer, altså jo mer aktivitet det blir i havet, jo større risikoen for at det kan bli at man skubber seg på noen andre som skal bruke dette i næring eller på annen vis. Dere har jo levd, som du sa, i havet i mange år i norske farvann. Hvordan ser arealbrukskonflikt ut fra Equinor sin synsvinkel i Norge? Håndterlig. Det som har vært det største problemet har jo vært knyttet til seismikkinnsamling, der du tar større areal i en periode der du kan være i konflikt med fiskeri. Da. Det er det som er det dominerende bildet, egentlig. Og eventuelt miljøpåvirkning av seismikk. Men i utgangspunktet vil jeg si det er ganske håndterlig, fordi vi har jo installasjoner, de har en veldig begrenset sikkerhetszone rundt seg. Kanskje blir det litt annet hvis man begynner med havvind i en litt større skala. Så langt har erfaringen vært det også ganske positiv i Storbritannia, der vi har bygd ut flere store vindparker. Da. Jeg har lyst til å bare si en ting til, selv om vi bare ser en liten del av bildene her. Det er ikke så smalt som du sier, og veldig få som sier, og heldig dere som har så få forhold til, for jeg opplever at vi har veldig mange å forholde oss til. Men jeg tror bare det at vi sitter i et panel her er en unik ting. Fordi vi har jo virksomhet i Brasil og USA og i mange land. Og det som kjennetegner mange av de landene er jo at dialogen er fullstendig brutt sammen. Det er jo ingen tillit igjen, mellom ulike deler av det politiske system. Veldig liten tillit mellom næringsliv og forvaltning, og forvaltning og næringsliv. Det er veldig liten tillit også mellom akademia og... Mens her er vi jo at havforskning, så vi har vært med oss en samtids subsea-miljøovervåking i Lofoten. Vi har vært med og finansiert Stenseth. Vi kan sitte her og diskutere ulike ting uten at du går på tvers av liksom faglig integritet. Jeg mener det er en kulturell ting, det er en tillitsbasert ting, som egentlig er en uuttalt, veldig sentral pilar av ideen om en helhetlig forvaltning. For det er at det er legitimt å si at det er ulike hensyn. La oss forsøke å forstå de på en best mulig måte i et samlet bilde. Og man tror på at en annen part kommer med kunnskapsbasert innspill. Ja, og jeg tror det er en utrolig verdifull del av måten vi har drevet forvaltning på. Da er det kort Geir Ove, og så er det Harald, og så er det Petter.
Nei, men dette med dialogen og samtalen, det tror jeg kanskje et av de mest essensielle forholdene. Det at vi i Norden har klart å snakke med hverandre, også når vi har ulike interesser, det er noe av det som har bygd størst verdi. Og det må vi henge noe med akkurat nå, så er det en polarisering også i Norge, litt sånn antydninger til det. Så jeg tror at vi som har samfunnsposisjoner må ha et veldig sært fokus på det. Og det er helt åpenbart at med både havvind, petro, havbruk lengre ut, shipping, vi får stadig mer næringsaktiviteter lengre ut, slik at konfliktene kommer til å bli større, og da er vi helt avhengig av å kunne ha denne typen samtale med hverandre. Så du vil beskytte det i Norge, men når Daniel Bjørman Simonsen sier at vi ønsker å eksportere den norske modellen, så sier du indirekte med ditt innlegg at han må være litt obs på at det ikke sikkert det er så eksporterbart til jurisdiksjoner som ikke har den tilliten som Bjørn Ottos innlegg illustrerer. Er det slik? Ja, det er ikke, du advarer litt mot det. Ja, det er ikke alle land i verden hvor det er like lett for en næringslivsleder og en miljøvernorganisasjon og en myndighetsperson å satte seg ned rundt samme bord og prate. Veldig ofte er det mye større skillelinjer mellom flankene. Ja, jeg tror vi er inne på noe helt vesentlig som går langt overgår egentlig havforvaltningens fortreffelighet. Det er jo akkurat dette med tilliten i det norske samfunnet, og at man kan ha disse diskusjonene og ha den grunnleggende forståelsen at man kan stole på hverandre. Og dette er jo, det er en modell som ikke er så lett å eksportere. Den er ikke så lett å argumentere for heller. Vi jobber jo tett fra vår side, både i det internasjonale rederiforbundet og i Europa. Men så skal vi leise langt sørover før det ikke er mulig å komme med å få forståelse for at man må sette seg ned på tvers av interessekonflikter, og hvor NGO-er og fagforeninger ses på som en trussel, og hvor forholdet mellom næringsliv og myndigheter også langt på vei ses på som en trussel. Fordi man, hvis man er en næringsaktør og går i en dialog med myndigheten, så er man redd for å bli shanghaiet og vingeklippet og overregulert. Den situasjonen har vi ikke i Norge, og den situasjonen er egentlig en fantastisk utgangspunkt som vi også kan bruke til å legge gode og ansvarlige rammer for vår egen næringsvirksomhet. Ja, åpenhet og innovasjon, åpen innovasjon, alt dette her kommer jo av den på en måte skandinaviske kulturen, som vi må være klar over at vi er ganske alene om. Mm. For når vi for eksempel da, vi har jo drevet i over 40 år, Dr. Fridtjof Nansen har forskningsfartøy rundt Afrika og samlet inn masse data, skapt kompetanse. Men hvis ikke staten fungerer, hvis ikke der finnes noen sånn reguleringer som man er i stand til å etterprøve, så blir ikke fiskeriforvaltningen god selv om dataene foreligger. Så det på en måte må være det samspillet, og det går, som du sa, langt utover mot havspørsmål. Det går på kulturen. Men den tilliten til kunnskapsproduksjonen som du blir uttrykk for, hvem utfordrer og overprøver kunnskapsproduksjonen? Hvem er det som fører tilsyn med at en organisasjon som har forskningsinstitutt som har kjempehøy tillit, ikke misbruker den? Ja, her hjemme, nei, det må være den åpne diskusjonen igjen, og det at vi har på en måte fora for det. Men grunnen til at det ikke går internasjonalt, det er jo det er så enkle ting som korrupsjon, altså det er alle sånne ting som vi nærmest er helt naive. Men er tilgang til data, og det du nevnte, ja. Trafikklyssystemet og lakselus, ja. Så vidt jeg forstår, har man jo mulighet for å gå inn og se hvor mye lakselus som er telt. Det ligger tilgjengelig, ja. Åpent for enhver, ja. Som ønsker det. Hvilken vekt tillegger du det? Stor vekt, og enda større vekt i året fremover, og da vil du også få større vekt internasjonalt, for du klarer ikke å hindre. Altså, vi finner jo nå ulovlig fiske ved at du med satellitt overvåker at innfrysningsfartøy og fiskefartøy ligger ved siden av hverandre lenge på en mistenkelig måte, så skjønner vi at her skjer det noe ulovlig. Altså disse type dataene blir jo mer og mer tilgjengelige, og det kommer til å forandre hele måten vi driver internasjonalt, også i forskning. Nei, altså det er jo enig i det hovedbildet her, så det tror jeg er viktig å være obs på at den tilliten, jeg møter av til mennesker i andre land, så tror jeg det er fordi vi i hovedsak er enige om alt. Det er fordi vi kan være veldig uenige, men likevel kan vi snakke med hverandre og ha ganske god dialog. Og jeg tror vi må være obs på at det kommer til å bli mye tøffere utfordret i årene og tiårene fremover enn de tiårene vi har bak oss. Av ulike grunner, polarisering og så, men også fordi kanskje vil miljø- og klimakonfliktene bli mye tøffere. Særlig drevet frem av det ekstremt, altså vi har så dårlig tid. Sånn, det grønne skiftet skjer jo, og hvis vi ikke hadde dårlig tid, kunne vi liksom bare la det skje. Men vi har, sånn, utslippene må halveres globalt til 2030. Og ingen land er i nærheten av det 1,5 graders ambisjonsnivået.
Og det sånn at de ungdommene som demonstrerte utenfor her, det de sier jo i realiteten at den, det var den mest inntektsbringende næring, den må vi ganske raskt slutte med. Og det er altså det saklige sett, det største påvirkningen på klima er olje. Vi er nødt til å, vi må la nye åpne områder være uåpne. Vi må, den inntekten må vi gradvis tune ned i 10 årene fremover. Og om ikke vi gjør det selv av miljøhensyn, så vi blir utkonkurrert av andre energikilder. Og det samme er oppdrettet kommer til å være tøffere press på det også. En næring som har potensial for å bidra enormt på bærekraft, men som fortsatt har uløste miljøproblemer. Og kanskje det aller største det Geir Ove snakket om, i hvert fall i en global fotavtrykk, nemlig fôrsituasjonen. Jeg tror det blir tøffere konflikter om det. Ja, jeg tror det som er viktig å ha med i dette perspektivet er at havforvaltningen må suppleres med noen politiske ambisjoner. For forvaltningen i seg selv løser jo få problemer, men man må ha en bestemmelse for hvilke retninger man skal gå i. Og der tror jeg Bård Vegard er inne på noe helt sentralt. Vi har veldig dårlig tid for å løse de store utfordringene vi står overfor. For å illustrere det, skipsfarten skal halvere utslippene sine innen 2050. Det høres lite ambisiøst ut, men det er veldig ambisiøst. Det betyr at vi i løpet av kanskje de neste 5-10 årene må finne løsninger for å dekarbonisere store skip, for å kunne seile utslippsfritt. Hvis vi bestiller et skip i dag, så får vi det levert i 2021. Det samme skipet kommer til å seile i handelsmønster også i 2040, og kanskje frem mot 2045. Teknologivalgene som vi gjør i dag og de neste 5 årene kommer til å styre utslippene også om 20 år. Så derfor har vi veldig, veldig dårlig tid. Jeg skal gå inn for landet. Jeg kommer til å gi dere 30 sekunder hver. Det er arbeidshypotesen, mine damer og herrer, at vi er verdensmester. Men det er ikke alle som konkurrerer. Analogien til langrenn kan være relevant. Men jeg vil ha 30 sekunder på hver til. Men hver verdensmester vil da si til sportsjournalisten etterpå, nå skal jeg nyte dette i omtrent ett døgn, og så skal jeg begynne å bearbeide. Og hva er det vi skal bearbeide? Hva er det vi skal sørge for at vi virkelig trener på og blir bedre på? For det første så tror jeg at vi må alle bli bedre på det vi gjør. Vi må ha fokus på hvordan vi selv kan redusere våre avtrykk. Og jeg litt mer optimist enn Bård Vegard på det, fordi jeg opplever at næringslivet i dag har et ekstremt fokus på bærekraft. Det har skjedd en mentalitetsendring i styrerommene, blant direktørene, bare i løpet av de siste 2-3 årene, som er ganske kraftfullt. Som du opplever i egen næring og i andre næringer? Jeg opplever det både i egen næring og i andre næringer. I vår næring så er fôrselskapene på jakt etter nye fôringredienser, være seg insekt, krill eller hva det måtte være. Havbruksbedriftene begynner å installere solcellepanel, vindmøller for å elektrifisere anleggene. Vi har en helt annen mentalitetsinngang på disse spørsmålene. Forrige uke var vi samlet med også våre folk på vildfisksida under generalforsamlinga. Der hadde vi et lukket medlemsmøte, hvor den ene tematikken var hvordan kan vi sørge for at vi ikke har noe fiskerikriminalitet i vår næring. Vel er vi bra ansett internasjonalt, men vi må selv der hvor vi er gode, peke på hvordan kan vi selv bli bedre. Veldig bra, Peter. Ja, innenfor mitt eget område havforskning så opplever jeg at veldig mange er veldig dedikert og opptatt av havets fremtid og ønsker å bidra til for eksempel havforskning for bærekraftig utvikling når vi setter det som titel. Så det er veldig lett å inspirere dem til å gå inn på det. Du kunne tenke deg konflikter med, som Stenseth var inne på, nysgjerrighetsdrevet forskning. Sant? Mange vil kanskje heller det, men man er likevel motivert til å gå inn og gjøre dette. Og jeg er helt enig i det som har blitt sagt om det som har skjedd av endring i industrien og næringen de siste årene. Så det som jeg tror blir den største utfordringen og viktigst for oss å jobbe med, det er de grenseflatene mellom forskning og politikk, og at vi ikke lager den sektorisert. Og spesielt internasjonalt, altså vi må kunne være havforskere som rådgir både miljøinteresser og forskjellige industriinteresser og de som kommer mot hverandre. Vi må ikke være sånn at hver næring sin ekspert og miljøinteressene sin ekspert. Da er vi på ville veier. To utfordringer. Jeg tror det er ett hav. Det er ikke mange hav. Det er ett hav. Og globalt, ja. Ja, ja. Så internasjonalt er jo egentlig katastrofalt dårlig forvaltning. Altså regime, regelverk, faktisk holdning av kultur også. Så jeg tror det som du snakket om, internasjonalt fokus, det må være det viktigste å prøve å lykkes med. Og det andre ønsket mitt er egentlig at vi verner om de fineste tingene ved den norske modellen som har vist seg å fungere. Og jeg mener at dette med dialog og tillit og reelt samarbeid har vært det viktigste. Selv om du, Bård Vegard, sier at det kommer til å bli utfordret,
Ja, men da må vi også passe på at vi ikke mister veldig ting som har levert resultater. Vær så god, Renate. Ja, bærekraft og miljø, det er helt klart en forretningsmulighet for Norge også i forhold til det å være verdens beste på det, og tørre å ta noen tøffe valg, gå foran, vise vei. Vi ser jo at den, hvis jeg skal ta den konsumentfokuset fra også ute i markedet, så er det jo sånn at den unge konsumenten i dag, de vil vite hvordan er de produktene de kjøper er produsert. Er det bærekraftig? Er det gjort på en bra måte? Det ønsker de å vite, og de ønsker å gjøre sine valg deretter. Og da tror jeg at vi fra Norge kan ta enda større posisjon. Vi har en sterk posisjon, men vi kan ta en enda sterkere posisjon. Så den ansvarlige leverandør har et konkurransefortrinn i markedet? Ja, vi vet i dag at bedrifter som har fokus på bærekraft ofte er mer lønnsomme bedrifter. Og her har også Norge som nasjon en konkurransefortrinn og en forretningsmulighet egentlig i forhold til hvordan vi markedsfører både våre handlinger og våre produkter. Nettopp. Vær så god. Jeg er enig med Bjørnato. Vi har bare ett hav, og vi har bare én klode. Vi har store utfordringer, og vi har dårlig tid. Og næringslivet har et både ansvar og interesse for å bidra til å løse de utfordringene. Vær så god, Bård Vegard. Siden vi først har vært på ski i dag, da, så jeg tror det er Bjørn Dæhlie som har sagt at verdensmester er ikke noe det er du er. Det er noe du kan bli. Det er en god holdning. I tillegg så hjelper ikke klima og naturen så mye om Norge gjør det bra, hvis ikke resten av verden også gjør det ganske bra. Så bare del en kort observasjon jeg har gjort med det siste året, liksom utenfor politikken som generalsekretær i WWF, det at jeg er veldig imponert over hvor langt næringslivet har kommet på miljø og bærekraft, og særlig de store, langsiktige selskapene. Min barnevernlærdom, den var litt sånn at næringslivet det er liksom kortsiktig profitt, og så må liksom politikken ordne opp i det. Jeg lurer på om det er tendenser til det litt motsatte nå. At politikken er vel kortsiktig. Og det er en bekymring jeg faktisk har. En bekymring og en glede, begge deler. Ja, en glede å være ferdig med noe. Det var ikke strykt den. Vær så god da. Jeg snakket jo i sted om det norske systemet, men jeg er veldig enig med disse som sier at det er jo verdenssystemet som er problemet. Jeg har ledet OECD-kontaktpunktet for ansvarlig næringsliv i 4 år, og før det så ledet jeg delvis etikkrådet for oljefondet. Og jeg vil si at mange stater og mye stort internasjonalt næringsliv som ikke er kommet særlig langt her. Og hvis Norge så å si, kan være en innovatør på å finne opp nye internasjonale styringsformer, altså om det er traktatsystemer eller modeller eller hva det er, det tror jeg egentlig er det aller viktigste. Og det er litt grann Jens Evensen faktisk også, fordi jeg lurte på om Jens Evensen bare var en havimperialist, som at det selvfølgelig dels var, men han laget en utviklingsdimensjon inn, han la en utviklingsdimensjon inn i havrettstraktatforhandlingene. Og det var grunnen til at han fikk så stor oppslutning. Og det tror jeg han var ekte opptatt av selv også. Altså, det var ikke et triks for å skaffe stemmer. Men det var, han fikk dermed til en enighet som så å si kunne hjelpe mange land samtidig. Og det, men jeg vet ikke hvordan den havforvaltningen skal utformes, men den er åpenbart både forskningsbasert og krever politiske initiativ, altså, ikke sant, på brei front. For det er ikke sånn at alle er enige om det. Det høres veldig fint ut nå. Takk. Da skal jeg få lov å takke panelet og ber han om applaus til alle sammen. Det var veldig bra. Men, og så begynne å slutte med...